Representanten Sveinung Rotevatn fremsetter et representantforslag. Rotevatn, vær så god. President, på vegne av stortingsrepresentantene Alfred Jens Bjørlo, Guri Melby og meg selv, så er jeg gledet av å sette frem et representantforslag om mer frihet til å jobbe der du vil. Ja, takk. Representanten Alfred Jens Bjørlo fremsetter et representantforslag. Bjørlo, vær så god. Takk, president. Jeg følger opp representanten Rotevatn og fremmer et representantforslag fra stortingsrepresentantene Ingvild Wetrhus Thorsvik, Guri Melby og meg selv om forbud mot innførsel og omsetning av pels i næringsaugemed. Takk. Representanten Lene Westgaard Halle fremsetter et representantforslag. Westgaard-Halle, vær så god. Takk, president. På vegne av representantene Sivert Bjørnstad, Alfred Bjørlo, Rasmus Hansson og meg selv, så vil jeg gjerne få lov til å legge frem forslag om å opprettholde Norges innbetalinger til den europeiske romorganisasjonen ESA, sine frivillige programmer på dagens nivå. Jeg ber også om at forslaget behandles etter Stortingets forretningsordens paragraf 39 andre ledd bokstav C. Hørtes riktig ut. Takk. Forslagene er behandlet på reglementsmessig måte. Til behandling foreligger de saker som er oppført på dagsorden nummer 15. Sak 1, muntlig spørretime. Stortinget mottok mandag meddelelse fra statsministerens kontor om at statsrådene Kjersti Toppe, Marte Mjøs Persen og Sandra Borch vil møte til muntlig spørretime. De annonserte regjeringsmedlemmene er til stede, og vi er klare til å starte den muntlige spørretimen. Vi starter med første hovedspørsmål, som er fra Henrik Asheim. Asheim, vær så god. President, mitt spørsmål er til arbeids- og inkluderingsministeren. Vi er nå midt i en tid som krever mye av hele samfunnet vårt. De fleste av oss merker at prisene stiger, at renten øker, og på vårt eget kontinent er det krig. Og samtidig skal vi altså gjennom et grønt skifte som hindrer farlige klimaendringer globalt. I en slik tid så er Norge tross alt godt rustet. Vi har sterke offentlige finanser, vi har høy tillit til hverandre i befolkningen, og i særlige kriser så har vi merket hvor viktig trepartssamarbeidet er. Det faktum at vi i Norge har sterke og ikke minst ansvarlige parter både på arbeidstaker- og arbeidsgiversiden, er et ubetinget gode for landet vårt. Med det bakteppet vi nå har, er det derfor ekstra alvorlig at store deler av arbeidstakersiden melder om at under dagens regjering så fungerer trepartssamarbeidet dårligere. Den nyvalgte YS-lederen Erik Skjeggerud uttalte forrige uke til NRK at samarbeidet med regjeringen var bedre under Erna Solberg enn under dagens regjering, og at de opplever at LO blir favorisert mens resten av fagbevegelsen havner i andre rekke. Også Unio er enig i den beskrivelsen som YS-lederen gir. Arbeidsministeren har, så vidt jeg har sett, president, ikke selv kommentert disse uttalelsene, så derfor så spør jeg henne nå. Gjør det inntrykk på arbeidsministeren at store forbund som YS og Unio nå påpeker at samarbeidet er dårligere enn under den forrige borgerlige regjeringen? Og hva vil statsråden gjøre for å bedre dette? President, det er jo slik representanten sier at Norge står overfor flere utfordringer. Vi skal øke eksporten med 50% og kutte klimagassutslippene våre med 55%. Og for å løse disse utfordringene så må vi ha arbeidsfolk med på laget. Og regjeringen har styrket det organiserte arbeidslivet. Allerede etter ett år med regjeringsmakt så har vi flyttet makt til arbeidstakere. Arbeidsfolk har fått pensjon fra første krone. Fagforeningsfradraget er doblet. Og vi har styrket retten til hele faste stillinger. Og et godt trepartssamarbeid er nøkkelen i den norske modellen. Regjeringen er opptatt av at vi har et tett og godt samarbeid med både arbeidstaker og arbeidsgiverorganisasjonene. Og YS er også en veldig viktig samarbeidspartner for regjeringen. Og vi lytter til YS sine viktige innspill om hvordan vi kan styrke arbeidstakers rettigheter i Norge. Og senest i forrige uke så ble vi blant annet enige om å forlenge og forsterke avtalen om et inkluderende arbeidsliv. Og jeg er veldig glad for også at YS har støttet regjeringen sitt arbeid for et mer seriøst arbeidsliv. Og så registrerer jeg at YS er
og har vært uenig i enkelte saker. Og det er arbeidstakernes sin jobb å kjempe for deres politikk, og det forventer jeg egentlig også at de gjør fremover, både når vi er enige og uenige. Og så opplever jeg at vi har gode samarbeidsfora, blant annet i ALPR, hvor vi møtes og drøfter viktige problemstillinger som både handler om arbeidstakeres rettigheter og utfordringer, men også store samfunnsendringer. Blant annet så skal vi jo jobbe mye med det som også Stortinget skal drøfte når vi kommer til våren, nemlig pensjon og viktige utfordringer knyttet til det. Altså? President, nå legger jo arbeidsministeren seg på samme linje som statsministeren gjorde denne saken kom. Man avviser kritikken. Man avviser kritikken fra YS og Unio, som også til sammen organiserer over en halv million norske arbeidstakere. De oppgir selv at de opplever nå at når saker skal besluttes, når regjeringen skal lage politikk som angår deres medlemmer, så har LO allerede vært i møte med regjeringen før de andre forbundene blir invitert inn. Det er verdt å minne arbeidsministeren, som har ansvaret for alle arbeidstakere i Norge, at flertallet av organiserte arbeidstakere ikke er medlem av LO, de er medlem av andre forbund. Så viste statsråden selv til pensjonsdiskusjonen som kommer nå i perioden som kommer, og sist regjeringen, Arbeiderpartiet satt i regjering, så var det samme problemet påpekt fra partene. Da skrev jo Jens Stoltenberg også i sin biografi at pensjonsforliket den gangen ble gjort opp på et bakrom mellom Arbeiderpartiet og LO. Mitt spørsmål til statsråden er, når vi nå skal revidere denne reformen, kommer hun til å skrive det samme i sin biografi? Statsråd Persen. President, akkurat det synes jeg er litt tidlig å ta stilling til. Men det som jeg akkurat har svar på, er jo nettopp at jeg ønsker å bruke hele ALPR, altså alle hovedsammenslutningene, til drøftninger knyttet til dette, og ha en god dialog. Og så er jo jeg også opptatt av at i samfunnsdebatten da, så er det jo sånn at vi både er enige og uenige av og til. Og det er noe av det som driver debattene fremover, og som også gjør at vi får bedre løsninger til slutt, det er når uenigheter kommer frem. Så jeg har lyst til å være veldig tydelig på det, at jeg ønsker å lytte til alle hovedsammenslutningene knyttet til disse viktige spørsmålene, og bruke det organet som vi har nettopp for å gjøre det. Altså, ja, president, jeg tror hovedproblemet med denne saken, og som gjør at vi bruker tid på å spørre statsråden om det i dag, er at regjeringen ikke forstår problemet. Det er selvfølgelig slik at denne regjeringen, som den forrige regjeringen, har offisielle arenaer hvor man diskuterer med partene. Men det som kommer som en tilbakemelding nå, altså fra to forbund som organiserer over en halv million arbeidstakere, men også som NHO sier i den samme saken, at de opplever samarbeidet med regjeringen som dårligere. Og det alvorlige med det er at trepartssamarbeidet, det handler jo om at du har en stat som lytter til partene, og at partene tar ansvar i kriser og er med på omstillinger. Når de opplever å ikke bli lyttet til på samme måten, så knaker det i hele det veldig viktige rammeverket som er evnen for Norge til å omstille seg. Så president, jeg opplever at statsråden bruker veldig mange ord på å forklare det som vi allerede vet, nemlig at det finnes møter og så videre. Men når så tunge forbund, både på arbeidstaker- og arbeidsgiversiden, sier at dialogen er dårligere, tar statsråden det på alvor, og kommer statsråden til å gjøre noe for å bedre dialogen? Statsråd Persen. President, som jeg også sa innledningsvis, så er YS da, siden det er nevnt, en viktig samarbeidspartner for regjeringen. Og selvsagt skal vi både snakke med YS i de formelle organene som ALPR, som er et veldig viktig organ for regjeringen, knyttet til viktige samfunnsspørsmål, og ikke minst arbeidslivsspørsmål knyttet til arbeidslivet og pensjon. Og vi har jo også egne møter med hovedsammenslutningene, og jeg er åpen for å ha også selvfølgelig dialog med alle. Som jeg sa, så er det mange ting vi er enige om. Sant? Blant annet så nevnte jeg IA-avtalen, som er en veldig viktig avtale for arbeidslivets parter, for regjeringen, for også Stortinget, at vi har en omforent løsning på hvordan vi skal jobbe med inkluderende arbeidsliv, der vi er helt enige. Så selvsagt skal vi jobbe sammen om viktige utfordringer. Blir nesten bare mer og mer alvorlig. Fordi når så tunge aktører gir den tilbakemeldingen,
Og jeg helt overbevist om, president, at ansvarlige fagforeninger, de prøver alle andre kanaler før de går ut i media og sier noe sånt som dette. Jeg advarte faktisk om dette i februar. Den gangen ble jeg beskyldt av Arbeiderpartiets representant Tuva Moflag i en debatt for å skape et falsk narrativ. Men nå er det slik at partene selv sier dette. Samarbeidet er dårligere enn det var under den borgerlige regjeringen som styrte frem til i fjor høst. Jeg synes det oppsiktsvekkende, president, fordi det klart at man kan politisk være uenig i enkeltsaker. Det var vi med deler av fagbevegelsen, det denne regjeringen med deler av fagbevegelsen, slik det. Men det vi nå diskuterer jo rammeverket som handler om at partene føler seg sett, ivaretatt og blir tatt med på råd. Og det store problemet at regjeringen nå risikerer å ikke få innspill, ikke få informasjon, fordi man mer opptatt av å forskjellsbehandle en av hovedsammenslutningene i stedet for å lytte til alle. Så president, jeg prøver igjen å spørre om statsråden, om det gjør inntrykk på statsråden, men også om hun har tenkt til å foreta seg noe for å bedre dialogen med arbeidstakere, som altså organisasjoner som representerer over 500 000 arbeidstakere. Statsråd Persen. President, det jo ingen hemmelighet at mitt parti har hatt et historisk tett og nært bånd til fagbevegelsen. Vi springer ut av det samme, den samme arbeiderbevegelsen, både historisk og reelt. Og over hele landet så foregår det både lokale samarbeid, regionale samarbeid, og vi har samarbeidsfora for å drøfte problemstillinger. Og mange av de politikkområdene som vi også har gått til valg på, springer jo nettopp ut i lokale initiativ fra fagforeninger over hele landet. Så det samarbeidet ønsker selvfølgelig å fortsette, og vi ønsker også å ha god dialog med både YS og Unio og alle de andre hovedsammenslutningene, og selvfølgelig også på forbundsnivå når det er nødvendig og behov. Og jeg føler meg også trygg på at alle de hovedsammenslutningene både vil gi sitt innspill når de er enige, men også når de er uenige. Da går vi videre til neste hovedspørsmål, som stilles av representanten Sivert Bjørnstad. Bjørnstad, vær så god. President, folk flest begynner for alvor å merke dyrtida vi lever i. Økte priser i kombinasjon med økte skatter og økte avgifter gir for mange en kombinasjon som virkelig svir. For en del helt vanlige familier er det så alvorlig at man for første gang i livet må søke hjelp for å få hjulene til å gå rundt og for å få middag på bordet. Dette er selvsagt ikke bare regjeringens skyld, men det er regjeringens ansvar å gjøre noe med det. Når man har påtatt seg det viktige ansvaret det er å styre landet, så er det aller viktigste man kan gjøre å skape trygghet og forutsigbarhet for landets innbyggere. Så langt har vi sett en regjering som har toet sine hender, og som i møte med de galopperende prisene har skyldt på alle andre, og ikke brukt de verktøyene man har tilgjengelig. Det er den politiske viljen det kommer an på. I flere tilfeller har regjeringen sågar økt avgifter som rammer dem med minst fra før hardest. Mat og matpriser er et av de områdene hvor vi ser den manglende politiske viljen tydeligst. Det går ikke noe skille mellom fattig og rik når det kommer til mat. Alle må ha mat på bordet, men der vi på Stortinget eller dem i regjering ikke har noe problemer med å betale for handlekurver på butikken, så er virkeligheten en helt annen for mange andre. Nå holder det ikke lenger å lese tilbudsavisene når man fra før har brukt opp alt på strømregninger, høye drivstoffkostnader og andre økte kostnader som har slått innover oss de siste årene. President, mitt spørsmål til landbruks- og matministeren blir derfor om det er et ønske fra regjeringen om å få lavere matpriser, og hvordan de i så fall har tenkt å få det til. Statsråd Sandra Borch. President, det er ingen tvil om at kostnadsveksten og prisveksten på en rekke innsatsfaktorer har ført til høyere prisvekst på en rekke varer. Så vil jeg si at regjeringen har gjort grep. Vi har levert et historisk godt jordbruksoppgjør i en historisk tid. Et jordbruksoppgjør som FRP mente var alt for godt. Jordbruksoppgjøret har også vært med på å dempe prisveksten i Norge. Og hvis du sammenligner oss med andre land i Europa, og hvis du sammenligner oss med andre land i Skandinavia, så har ikke matprisene økt så mye i Norge som i Skandinavia.
Det er et resultat av jordbruksoppgjøret. Men så vet vi at den prisveksten vi står overfor nå, den kommer til å bli krevende for veldig mange. Det tar regjeringen inn over seg. Og så vil vi jobbe fremover, også for å bedre situasjonen. Men jeg vil også si at det vi gjør med å ha norsk matproduksjon. Jeg var på OECD-møtet i Paris for noen dager siden. Der var det et tydelig fokus på at hvert land må ta et større ansvar nå for å produsere mer mat. Det var også et tydelig budskap fra Norge. Det kommer til å bli viktig i den tiden vi går inn i, så vi ikke får matmangel. Men det er helt klart at regjeringen prioriterer norsk landbruk, og prioriterer også å gi en støtte til de som produserer maten, sånn at prisveksten ikke skal bli alt for høy. Bjørnstad. President, lavere matvarepriser vil komme alle til gode. Regjeringen og stortingsflertallet kunne valgt annerledes da jordbruksoppgjøret ble behandlet før sommeren, og hvor stortingsflertallet med åpne øyne la en enda tyngre bør på innbyggernes skuldre gjennom økte målpriser på en rekke produkter. Den gang latet man som om 1300 kroner i økte matkostnader ikke var så mye. Det kunne jo alle betale. En midlertidig lavere matmoms kunne ha gjort veldig mye for veldig mange akkurat nå, men dessverre så virker regjeringen helt handlingslammet i dette spørsmålet. Men sannsynligvis ville heller ikke dette vært nok for dem som sliter aller mest. Mange må være forberedt på en kald og mørk vinter, også i overført betydning. Likevel valgte regjeringen da de la fram budsjettet å kutte i støtten til matsentralene, som deler ut gratis mat til dem som trenger det i Norge. Hvordan var det mulig å gjøre dette når man samtidig vet at rekordmange søker dette tilbudet? Statsråd Borch. President, dette er jo nye signaler fra Fremskrittspartiet. Jeg trodde Fremskrittspartiet var opptatt av at bønder skulle hente ut inntekten sin i markedet. Nå er det nye signaler fra Fremskrittspartiet. Senterpartiet og Arbeiderpartiet har vært veldig opptatt av å løfte norske bønder og norsk matproduksjon. Og nettopp derfor la vi på bordet et historisk godt jordbruksoppgjør i en historisk tid, noe FRP mente var sløsing av penger. Jeg er stolt av å representere en regjering som prioriterer norsk matproduksjon. Når det kommer til matsentralene, så har jo stortingspartiene, Arbeiderpartiet og Senterpartiet, gjort endringer der. Men det er viktig å påpeke at den ordningen som ligger under meg, ligger ikke, det skal redusere matsvinn, og det er også viktig. Men jeg er veldig imponert over den jobben matsentralene gjør, og er veldig også glad for at de er i stram tid, at man har funnet midler til å prioritere matsentralene. Bjørnstad. President, så imponert at man valgte å kutte i støtten til matsentralene. Det som ikke virker som noe arbeidsuheld, det er det Nortura nå gjør når de dumper tonnevis med egg. Eggene blir til grisefôr, og begrunnelsen er at det er for mye egg. Samtidig varsler Nortura at priserne på egg skal opp, på tross av at vi har for mye av det. Samtidig får bønder betalt gjennom et særskilt tillegg for å ikke produsere egg. Sånn bidrar skattebetalerne, uten at de er klar over det, tror jeg, til å holde priserne på egg opp i butikken. Man skal ikke ha tatt veldig mange studiepoeng i økonomi for å forstå at det er ganske uforståelig. Vanligvis er det sånn at når man har for mye av noe, så går priserne ned. Men norsk jordbrukspolitikk er ikke mulig å forstå med de rasjonelle brillene vi vanligvis bruker. Har statsråden vurdert å be Nortura som markedsregulator om å heller selge eggene i butikken til en lavere pris enn vanlig, i stedet for at de går til grisefôr? Statsråd Borch. President, regjeringen har vært veldig tydelig overfor både leverandører og ikke minst også dagligvarekjedene om at de også har et ansvar for den situasjonen som er i norsk landbruk nå. Vi har hatt overproduksjon av egg i ganske lang tid, også under Fremskrittspartiet sitt regime. Og så er det viktig for meg å si at Nortura som markedsregulator har et ansvar for å fastsette planlagt gjennomsnittlig en gropris for både kjøtt og ikke minst også egg per halvår. Og det er imidlertid kun Nortura som er bundet av denne prisfastsettingen. Men det er ingen tvil om at vi ser en utfordring på overproduksjon av egg. Men jeg vil også si at her er vi i dialog med Nortura og ikke minst også faglagene rundt situasjonen for eggproduksjon i Norge. Bjørnstad.
President, statsråden har så langt vist liten vilje til å forsøke å få ned matprisene. Det er et politisk valg. Der vi ønsker å gjøre noe for å hjelpe forbrukerne, sier egentlig statsråden at det ikke er mulig å gjøre noe. Jeg og FRP håper i alle fall at maten blir billigere, og at folk får råd til å betale for varene i handlekurva, særlig nå når det nærmer seg jul. Noe jeg tror mange husker er at landbruks- og matministeren før jul i fjor rykket ut i en av landets største aviser og sa at det var en uting med billig mat. Ikke bare var det en uting, det var også respektløst. Vil statsråden også i år troppe opp hos en lavpriskjede før jul med sin millionlønn og be kjedene om å unngå lave priser før jul og sånn sett sørge for at matvarene forblir dyr for dem med dårligst råd? Statsråd. President, det er ganske spesielt å stå i Stortingssalen og høre et parti snakke om matpriser og norsk matproduksjon, når vi vet at deres parti var i ferd med å rasere norsk landbruk. Da hadde vi ikke hatt norske matvarer i butikk. Denne regjeringen prioriterer nettopp norsk matproduksjon, at vi skal ha trygg, kortreist, antibiotikafri mat i butikken. Og så vil jeg til at det oppgjør med det Fremskrittspartiet her sier, fordi at matprisene i Norge har faktisk ikke økt så mye som de har gjort i Europa, nettopp på grunn av at vi leverte et godt jordbruksoppgjør, sånn at bøndene ikke måtte ta ut mer i markedet. Så jeg vil si at jeg håper, jeg gleder meg jo til å lese Fremskrittspartiets budsjett og hvor mye de prioriterer norsk matproduksjon. Men jeg er i hvert fall opptatt av, og regjeringen er opptatt av, å legge til rette for at vi har norsk matproduksjon i den tiden vi er inne i nå. Det tror jeg det aller viktigste vi kan gjøre i den situasjonen verden står oppe i nå. Da går vi videre til første oppfølgingsspørsmål som stilles av representanten Silje Hjemdal. Hjemdal, vær så god. Takk for det, president. Mitt oppfølgingsspørsmål går til barne- og forbrukerministeren. I høst ble SIFO-rapporten Dyrtid under oppseiling, husholdenes økonomiske trygghet, lansert. Her kan vi lese at det siste året har vært en markant nedgang i husholdets økonomiske trygghet, og nedgangen er langt større enn den vi så under koronapandemien. Det er også klare tegn på at dyrtiden har alvorlige konsekvenser, og at mange står overfor vanskelige valg for å kunne betale for nødvendigheter, som for eksempel mat og strøm. Og lavinntektshusholdningene har det rammet, og det samme gjelder barnefamilier og husholdninger hvor noen er funksjonshemmet eller alvorlig syk. Nå nærmer det seg jul, president, og mange forbrukere nyter godt av dagligvarebutikkenes priskrig på sesongvarer. Har forbrukerministeren forståelse for at konkurranse og priskrig kommer husholdningene til gode i en krevende økonomisk tid, eller er hun av samme oppfatning som sin kollega landbruksministeren om at priskrig er en uting? Statsråd Kjersti Toppe. Takk, president. Det var et litt overraskende spørsmål. Det er mange ting på mitt felt ellers som har med hvordan vi skåner særlig barnefamilier for den dyrtiden vi er i. Og vi har også gjort mange viktige prioriteringer for å få på dette i det forslag til statsbudsjett som vi har lagt frem. Jeg vil ellers vise til landbruksministeren når det gjelder akkurat de spørsmålene. Men det er jo klart at det jeg har vært opptatt av, det er jo at ikke vi har en særlig en dagligvarebransje som vi har sett tendens til nå, som utnytter mot situasjonen og gjør varene dyrere ved å for eksempel å gjøre innholdet, altså i denne med krympflasjon, det er å ha mindre pakker. Så der følger jeg mest på som forbrukerminister. Videre til neste oppfølgingsspørsmål som stilles av representanten Alfred Jens Bjørlo. Bjørlo, vær så god.
Ja, president. Mitt oppfølgingsspørsmål går til landbruksministeren. Jeg vil tilbake til matvarepriser. Jeg skal ikke snakke om egg, for det har Venstre, tidligere Venstre-leirer hatt gode svar på. Men det vi har lågast selvforsyning av i dag, landbruksministeren er opptatt av matvareprisene, og at hvert land må ta mer ansvar for å produsere egen mat. Det vi har lågast selvforsyning av i dag er frukt og grønt. Samtidig varsler landbruksministeren senest i svar på et skriftlig spørsmål fra meg sist veke, at hun vil at nordmenn skal ete mindre rødt kjøtt og mer frukt og grønt. Men tilbakemeldingene fra de som produserer frukt og grønt i Norge i dag er entydige. Rammevilkåret er dårligere enn noen gang, kostnadene er skyhøye, det er vanskelig å få produkter ut på markedet, og bare en forsvinnende liten del av midlene i jordbruksavtalen blir brukt til å sikre produksjon av frukt og grønt til rimelige priser til norske forbrukere. Så mitt spørsmål er, hva konkrete grep vil landbruksministeren gjøre for å oppfylle det å skrive i svar til meg, og vri norsk landbrukspolitikk over til mer frukt, grønt og korn, og samtidig gjøre systemgrep som gjør at varene når fram til norske forbrukere til fornuftige priser? Statsråd Borch. President, regjeringen har et ambisiøst mål i Hurdalsplattformen om å øke selvforsyningsgraden til 50%. Det er et viktig mål, også med tanke på den tiden vi er inne i nå. Og det er ingen tvil om at frukt og grønt også kommer til å bli viktig i den debatten. Men jeg vil også si at regjeringen har levert. Vi arvet tilleggsforhandlinger fra forrige regjering, som vi kvitterte ut bare etter noen dager i regjering. Vi har levert strømstøtte også til veksthus. Vi har også levert et jordbruksoppgjør som løfter nettopp frukt- og grøntnæringen. Det er mer enn representanten sitt parti klarte å levere til norsk landbruk på 8 år. Det har denne regjeringen klart å levere på bare 1 år i regjering. Og det er helt tydelig. Regjeringen har en ambisjon for også å løfte frukt og grønt inn i den satsingen vi har nå. Det er helt avgjørende hvis vi skal nå selvforsyningsmålet til å øke det til 50%. President, den røyndomsskildringen som landbruksministeren drar opp nå, den tror ikke jeg de fleste norske bønder kjenner seg igjen i. Det er rett at det kom på plass krisepakka i en akutt situasjon for landbruket, som et bredt flertall på Stortinget, inkludert Venstre, har stilt seg bak, og det er bra. Men det er krisehjelp i en ekstrem tid. Det er ikke en ny politikk for å føre fremover for norsk landbruk. Og det tror folk flest merker nå, det at maten blir dyrere, samtidig som bøndene får trangere økonomi, det er tunge monopol som dominerer matvarehandelen, og på toppen av alt når vi heller ikke andre viktige politiske mål i landbrukspolitikken. Klimautslippene fra norsk landbruk går nå opp i stedet for ned. Alt går i feil retning. Og når vi nå ser hvor mye som går feil vei i norsk landbruks- og matpolitikk, inkludert matprisene, vil statsråden snart ta imot invitasjonen Venstre tidligere har gitt om å starte et langsiktig arbeid med å utforme en ny og helskapelig politikk for fremtidens bærekraftige landbruks- og matsystem, der vi mye mer enn i dag greier seg å forbruke politikk, folkehelse, klima, natur og landbruk i samling. President, jeg vil jo påpeke at landbruket er den eneste næringen som har fått strømstøtte, nettopp fordi at matproduksjon er viktig, og ikke minst veksthusene har fått den strømstøtten, fordi at denne regjeringen anerkjenner norsk matproduksjon. Det gjør vi også utenom den krisetiden vi står oppe i nå. Og så er jeg helt uenig med representanten sine premisser om at denne regjeringen ikke satser på klimatiltak i landbruket. Regjeringen har på 1 år nå etablert Bionova, som skal være verktøykassa som landbruket har etterlyst i mange, mange år. Den verktøykassa blir gitt at Stortinget vedtar budsjettet. Den verktøykassa vil være på plass første allerede neste år, som skal være midler direkte ut i landbruket til klimaomstilling. Og nettopp det er det jo næringen har etterlyst fra tidligere regjeringer, den verktøykassa til klimaomstilling. Så jeg vil jo si at denne regjeringen prioriterer både norsk trygg matproduksjon og ikke minst også klimatiltak. Da går vi videre til neste hovedspørsmål, som stilles av representanten Cathy Lee. Liv, vær så god. President, mitt spørsmål går til barne- og familieministeren. President, nå er det dyrtid for mange, men noen har det tøffere enn andre. Redd Barna har nylig gjennomført en undersøkelse som viser at de økte kostnadene påvirker barnefamiliene aller mest og lavinntektsfamiliene mest. Foreldre med skolebarn har sterkere økonomiske bekymringer enn de med de minste barna. 7 av 10 barnefamilier må kutte i strømforbruket, og jo eldre barna er, jo flere familier opplever at de må kutte.
7 av 10 barnefamilier må redusere matinnkjøpet sitt, og 1 av 10 barnefamilier kutter nå i fritidsaktiviteter til barna sine. Familiene sier at de først vil kutte i klær og utstyr før de kutter i strøm og varme, deretter fritidsaktiviteter og til slutt mat. Ifølge en undersøkelse fra SIFO ved Oslo Met var det i august 130 000 husholdninger i alvorlige økonomiske vanskeligheter. Samtidig har andelen økonomiske trygge hushold falt fra 2/3 til under 50%. Familiene sier at den universelle ordningen som ville hjelpe dem aller mest er økt barnetrygd. Og særlig sier mange at barnetrygden må økes mest for de med de store barna. Det er de som står i fare for å ikke kunne delta på fritidsaktiviteter. Redd Barnas undersøkelse viser at etter at barnetrygden ble økt for barna under 6 år, har fattigdomsutviklingen for familiene med de minste barna bremset opp, mens den fortsatt øker for familiene med de store barna. Statistisk sentralbyrå har beregnet at om barnetrygden hadde økt i takt med prisstigningen de siste 20 årene, ville nesten 20 000 færre barn bodd i en fattig husholdning. Nå når prisene på helt nødvendige varer og tjenester øker langt utover det som har vært vanlig de siste årene, er situasjonen kritisk for mange. På hvilken måte vil barne- og familieministeren motvirke at fattigdommen fortsetter å øke i familier med barn mellom 6 og 18 år, hvis barnetrygden ikke økes for disse familiene? Altså Kjersti Toppe. President, først vil jeg streke under at det er en alvorlig situasjon, for spesielt for mange barnefamilier, familier med store omsorgsansvar, i den tiden som vi er kommet inn i nå, med store og økte kostnader. Og det har vært viktig for regjeringen å prioritere barnefamilier i budsjettet, og at vi har en tydelig omfordeling i budsjettet opp mot de mest utsatte grupperne. Når det gjelder barnetrygd, så har vi gjort to, etter mitt syn, viktige endringer. Både det at vi har styrket barnetrygden for enslige forsørgere, som ikke har kunnet nyttiggjort seg av det særfradraget som vi nå avvikler. De vil kunne få en dobling av barnetrygda si. Det er de som kanskje aller mest trenger den. Den andre viktige endringen som vi nå får helårseffekter av, det er det som vi fikk til sammen med SV i fjorårets budsjett, med at en ikke kan irekne barnetrygd når en utarbeider sosialhjelpsnivået. Og det er også de aller mest utsatte. Så har vi ikke funnet rom for i neste års budsjett å ha en generell økning av satsene, men vi har prioritert mange konkrete satsinger inn mot barn og unge, blant annet billigere barnehage, som betyr veldig mye, og noen også får gratis barnehage ved tredje barn, og i Finnmark og Nord-Troms, SFO. Så har vi også prioritert midler til en tilskuddsordning for å inkludere barn og unge, som kan gi de eldste ungene spesielt gratis aktivitetstilbud, utstyrssentraler og så videre. Og så er det jo den overordnede politikken med lavere skatt for de som tjener minst, bostøtte, strømstøtte og så videre, som betyr veldig mye for barnefamilier. Li? President, det at barnetrygden i Norge er en universell ordning som alle mottar, gjør den ubyråkratisk og lett å administrere. Og vi er veldig glad for det gjennomslaget vi fikk da i fjor i forhold til at barnetrygden nå ikke skal regnes som inntekt ved beregning av sosialhjelp. Men så er det sånn også at det opp gjennom årene har blitt tydelig at noen grupper trenger mer hjelp enn andre for å klare å betale regningene sine og sette mat på bordet. Og det du nevnte, nemlig at man har satset på å øke midlene til aleneforsørgere, det er jo en bra ting. Men det at særfradraget avvikles i skatten for enslige forsørgere, det betyr jo at for mange så går regnskapet i null. Mener statsråden at den økningen som er foreslått for enslige forsørgere er nok til å veie opp for at særfradraget forsvinner for disse sårbare familiene, samtidig som alt i samfunnet blir dyrere? Altså Toppe. Takk, president. Den omleggingen er jo ikke nok. Det er jo mange ting i statsbudsjettet som skal virke inn for å spesielt hjelpe de som trenger det aller mest. Når det gjelder omleggingen og avviklingen av særfradraget, så blir det lagt til den utvidede barnetrygden for enslige forsørgere.
Og det er jo, vi er jo tydelige på det i budsjettet, at for en del av de, eller for de fleste, så vil det ikke være en styrking. Men vi legger jo inn 50 millioner kroner, ingen skal tape på den. Og for de som til nå ikke har nyttiggjort seg av særfradraget, etter tall fra Finansdepartementet, så er det 7500 mottakere som ikke nyttiggjør seg da, pluss alle de som ikke har fått nyttiggjort seg da i hele tatt. Og det er de med aller lavest inntekter. Og for de så vil de kunne få en dobling av barnetrygden, og det vil bety veldig masse for de det gjelder. Li? President, når det å vokse opp i fattigdom er den sterkeste triggeren til psykisk uhelse for barn og unge, er vi nødt til å ta det på alvor. Stadig flere husholdninger får så store utfordringer med å betjene gjeld og betale regningene sine, at de blir underlagt utleggstrekk og gjeldsordninger. Barna i disse familiene lever i såkalt skjult fattigdom, hvor foreldrene har inntekt, men likevel ikke har råd til mat og klær og fritidsaktiviteter. Disse barna får heller ikke barnetrygd, fordi barnetrygden er en del av beregningsgrunnlaget for livsoppholdssatser. Hva vil statsråden gjøre for at barn som vokser opp i skjult fattigdom også skal få beholde barnetrygden? Statsråd Toppe. For regjeringen og for meg spesielt så er jo barnetrygden veldig viktig. Vi skal ta vare på de universelle velferdsordningene, og det har jo tidligere i Stortinget vært en stadig debatt om den skal skattlegges eller behovsprøves. Vi står på at det skal være en universell ordning for alle. Og da betyr det også at den skal gå til alle uavhengig av inntekt, men vi vet at den betyr aller mest for de som tjener minst og som står i risiko for å havne i lav inntekt over tid. Og min bekymring går for så vidt ikke om det er noen familier som i en veldig kort periode opplever at det er krevende. Men det er jo de barna som lever i lav inntekt over tid som vi nå kan risikere flere av. Og det er veldig opptatt av. Og det som representanten også tar opp, det er en av de tingene som vi ser på, som vi skal forebygge. Første oppfølgingsspørsmål stilles av representanten Kirsti Bergstø. Bergstø, vær så god. Gode president, mitt oppfølgingsspørsmål om dyrtid og forskjeller, det går til arbeidsministeren. Og det handler rett og slett om den tryggheten som folk trenger nå, med sterke fellesskap og økonomisk sikring. Og i den tiden som vi lever i, så var det veldig overraskende at regjeringen la frem et budsjettforslag med kutt i dagpenger, som gjør at 2000 av de som er arbeidsløse i dag ikke vil få dagpenger, og at omtrent 13 000 vil tape og få mindre utbetalt om det regelverket som regjeringen har foreslått, kopiert fra Høyre, hadde vært gjennomført. Og vi har jo sett at det har kommet skarpe reaksjoner og til dels ramsalt kritikk, mens LO har jo vendt et vennlig kinn til og kalt det hele for et arbeidsuheld. Og da har jeg lyst til å bruke anledningen til å spørre, er det et arbeidsuheld å kutte i dagpenger? Altså Marte Mjøs Persen. President, det er klart at de høye prisene på mat og drivstoff og strøm som vi ser, det rammer alle i samfunnet vårt, men det rammer de som er minst aller hardest. Og derfor så har jo mye av regjeringens politikk handlet om at vi skal prioritere hardt det å få ned utgiftene for de. Og det har vi gjort på et bredt grunnlag, både med tanke på å styrke bostøtten, ta og prisjustere alle stønadene. Vi har innført en ungdomsgaranti og mange andre viktige tiltak som skal utjevne de sosiale forskjellene. Når det gjelder dagpengene, da, så gis jo det til arbeidslivet i dag, som arbeidsledige, som blant annet følger vilkår om å være reell arbeidssøker. Og det å være reell arbeidssøker, det betyr blant annet at arbeidssøkeren både er arbeidsfør og klar til å kunne ta et hvert passende arbeid. Og i disse harde prioriteringene, så har vi prioritert andre ytelser enn dette, da. President, jeg håper alle erfarer at sine stønader er prisjustert i regjeringens budsjett. Men jeg opplevde at
ikke har statsråden svart helt på spørsmålet mitt. Fordi vi har jo hatt høring i Arbeids- og sosialkomiteen, og dette har jo vært en gjennomgang, kritikken av kuttet i dagpengene. Og det er jo et kutt som Høyre tidligere har foreslått, men ikke fått flertall for i forrige storting. Det er et kutt som da Arbeiderpartiet og Senterpartiet beskrev som djupt usosialt, og gikk til frontalangrep på. Og vi brukte jo store krefter i budsjettforhandlingene i fjor på å slå tilbake usosiale kutt innenfor av høyreregjeringen, så foreslår altså regjeringen selv det her. Og jeg lurer på hva som er grunnlaget for å risikere både tryggheten for og tilliten fra arbeidsfolk. Er det et arbeidsutell, eller er det en villa politikk? Altså, Persen? Det er jo et uttrykk, president, for harde prioriteringer i et statsbudsjett der det har vært viktig å holde renten lav og hindre at prisveksten fortsetter, som rammer familier veldig hardt og ellers folk i arbeidslivet vårt. Og når det gjelder dagpengene, da, så er det jo nettopp det å sikre de som er reelt arbeidssøkende og som nylig har opplevd inntektsbortfall, som er hovedformålet. Og så er det jo slik da at i denne debatten så har det blitt fremstilt som at vi tar dagpenger fra noen, og det gjør vi jo ikke. Fordi at dette blir jo innfaset over tid, slik at, at man da på en måte gjør det sånn at, de som, at man da får krav om inntekt på 1,5G de siste 12 månedene før man søker dagpengene. Og i tillegg så har man da lagt inn at det utvides også til sykepenger, pleie- og omsorgspenger og opplæringspenger for å sikre at de som har et fravær fra arbeidslivet på grunn av sykdom selv eller hos egne barn, de får likevel dette innregnet. Neste oppfølgingsspørsmål stiller seg representanten Turid Kristensen. Kristensen, vær så god. President, mitt oppfølgingsspørsmål går til barne- og familieministeren. President, som representanten Li sa i sitt innlegg, så er det mange som nå opplever økte økonomiske utfordringer, og det går dessverre også utover barna. Idrettslag over hele landet forteller om at det er alt for mange som nå ikke har penger til barnas fritidsaktiviteter. Det å sørge for at alle barn og unge får delta på minst én fritidsaktivitet var høyt prioritert for Solberg-regjeringen, men på tross av fagre ord fra dagens regjering så mangler det på gode nok konkrete tiltak for det. Norges idrettsforbund var helt tydelig i sitt innspill til høringen til statsbudsjettet, og de uttaler at på tross av at regjeringen øker tilskuddet for å inkludere barn og unge, så er det en betydelig nedgang i tilskuddet på grunn av avviklingen av det nasjonale fritidskortet. President, ingen barn skal måtte stå utenfor fellesskapet på grunn av familiens økonomi. Men hvordan vil statsråden sørge for at regjeringen nå også gjør om fagre ord til handling, og sørger for at alle barn og unge kan inkluderes i gode idretts- og fritidsaktiviteter? Statsråd Toppe. Takk, president. Når det gjelder avvikling av fritidskortet, så mente vi at det var en byråkratisk ordning som vi var usikre på at ville nå ut til de som trengte det aller mest. Så vi har, vi tror heller at vi skal bruke hele frivilligheten, og derfor så har vi økt tilskuddsordningen for inkludering av barn og unge med 96 millioner i forslag til statsbudsjettet. Jeg tror at vi kan få veldig god aktivitet ute, som er gratis for de som skal bruke det, både gjennom idrettslag, gjennom BUA, gratis utstyrssentraler og andre ferieaktivitetstilbud som kan bli gratis og som da mange kan nyttiggjøre seg av. Vi har også nylig signert fritidserklæringen, der vi slår fast det samme målet om at alle skal ha en gratis fritidsaktivitet hver dag. Kristensen? President, det er jo nettopp dette jeg påpeker. Det nytter ikke å undertegne fritidserklæringen når man samtidig ikke gir frivilligheten og idretten de verktøyene de trenger for å kunne gjennomføre de målene som vi faktisk ønsker å oppnå. Og som NIF også sier, og det er jeg helt enig i, så er det bra at man har økt tilskuddet, men det er fremdeles en betydelig nedgang. Og jeg har litt vanskelig for å forstå hvordan statsråden kan tro at frivilligheten og idretten skal klare å og kompensere for denne nedgangen når rapportene er at det gjør de ikke. Og i forbindelse med framleggelse av statsbudsjettet så uttalte statsråden nettopp at gratis fritidsaktiviteter, utlån og så videre er tiltak som kommer barn og unge direkte til gode.
Og de direkte tiltakene mener jo jeg at fremdeles mangler. Og det er spesielt viktig, som også statsråden uttalte, at dette gir ut så barn og unge bedre oppvekstvilkår og kan forebygge til å forebygge utenforskap senere i livet. Hva tenker statsråden om dette? Statsråd Toppe. Det er jo den bekymringen i den tiden vi har hatt etter koronapandemien, da vi så at mange barn og unge falt ut av organisert aktivitet, og at det er færre som er frivillige etter pandemien. Det bekymrer jo også meg. Pluss at i den dyrtiden vi er i nå, så er det flere barnefamilier som ser på, og der barn ikke eventuelt kan bli delaktige i organisert aktivitet. Jeg mener fremdeles at fritidskostordningen, som da er Høyre sitt svar på dette, ikke er det rette tiltaket. Det var byråkratisk, og en undersøkelse fra NRK viser i alle fall at det var mest de barna fra de som hadde ikke dårligast råd som nyttiggjorde seg av det tilbudet. Jeg mener å satse på en stor økning i tilskuddsordningen for inkludering av barn og unge kommer frivilligheten til nytte og kommuner, og der kan vi få mange gode tilbud. Ja, president. Den store økningen er altså på 96 millioner kroner, og den skal gå ikke bare til å delta på aktiviteter, men også mange andre gode tiltak som utstyr. Den kompenserer ikke for mer enn 300 millioner kroner i kutt. Og så kan det godt være at fritidskortordningen burde justeres på. Jeg sier ikke at vi nødvendigvis må ha den eksakte samme ordningen på plass, men det som forundrer meg er at statsråden står jo her og sier at den ordningen fungerte ikke, men hun forteller samtidig ikke hvordan hun fullgodt skal klare å erstatte det. Og jeg mener at det er bekymringsfullt når idrettslag og familier over hele landet forteller om at barnas fritidsaktiviteter er noe av det som nå ryker i den dyrtiden vi er. Så jeg vil forsøke en gang til, president, å utfordre statsråden. Hvordan har statsråden tenkt til å kompensere for det kuttet som tross alt er der, som NIF også påpeker er et betydelig kutt, for å hjelpe de familiene som nå faktisk trenger den støtten? Statsråd Toppe. Takk, president. Denne regjeringen har blant annet prioritert momskompensasjonsordning for frivillige lag og organisasjoner, som vi har prioritert, som jeg vet også er et veldig ønske fra idretten og fra frivillige organisasjoner. Så de gjør at de kan bruke pengene nettopp på aktivitet til barn og unge, i stedet for å betale en skatt inn til staten. Det som vi har kommet med i den tilskuddsordningen for å konkretisere det, som et nytt tiltak, det er at vi har laget en ordning for fritidskasse, der idrettslag kan søke om midler til å kompensere for kontingent som foreldre ikke kan betale for sitt barn, sånn at det ikke skal være mangel på kontingentbetaling, som gjør at barn blir hindret i å delta i aktivitet. Det er en ny ordning som jeg har tro på kan få funksjon inn mot barn og unge nå, og som idrettslag kan benytte seg av. Og vi videre til neste hovedspørsmål, som stilles av representanten Marie Sneve Martinussen. Martinussen, vær så god. Takk, president. Mitt spørsmål går til barne- og familieministeren. Og president, jeg er oppriktig bekymret for at vi i denne salen her ikke klarer å ta ordentlig innover oss den krisen som ruller over landet nå. Fordi de samme tusenlappene som folk får inn på konto hver eneste måned blir mindre og mindre verd. Fordi priserne øker så raskt og så mye at de må tilbake til 80-tallet for å finne et tilsvarende eksempel. Men forskjellen fra 80-tallet og nå er at forskjellene i samfunnet vårt har blitt mye, mye større. Og derfor så rammer den krisen mer alvorlig. Det er jo sånn at priserne i butikken er like for alle. Men det er kjempestor forskjell på om du har 1 million i lønn, sånn som stortingsrepresentantene Røyst har bevilget seg selv, eller om du har 300 000 i lønn. Og det er sikkert irriterende, selv for høytlønte, at priserne blir dyrere, men det er ganske stor forskjell på om du kutter ned på kos eller kutter ned på helgeturer til utlandet, enn de andre enda av skalaen, der vi altså har 200 000 husholdninger, der foreldrene har svart at de har hoppet over måltida for å få endene til møtes. Det er en type matfattigdom som jeg tror vi skal ganske langt tilbake for å se i norsk historie, og som jeg mener ikke er en sivilisasjon verdig.
Og så har det jo skjedd mye siden regjeringen jobbet med budsjettet, og jeg er klar over at man begynner med budsjettarbeidet tidlig på vinteren. Og de, bare den siste måneden har vi fått nye tall på økende matpriser, vi har fått nye tall på renteøkninger. Og mitt spørsmål er jo da, i lys av den dramatiske utviklingen, der egentlig hver eneste gang det kommer tall, så er det verre enn vi trodde. Om barne- og familieministeren da er komfortabel med at regjeringen i sitt opprinnelige forslag til budsjett har gjort nok for å sikre norske familier gjennom krisen. Statsråd Kjersti Toppe. Takk, president. Det er jo sant som det er sagt at ting har utviklet seg denne høsten, og det har jo gått til det verre. Vi får stadige rapporter som den som representanten viser til, som viser at dette her får, altså dyrtid får store konsekvenser, særlig for barnefamilier. Og vi har gjort nok i budsjettet. Det er jo, nå ligger jo budsjettet til behandling i Stortinget. Men jeg skal jo være ærlig og si at det er klart at situasjonen for barnefamilier, den opptar meg, og jeg følger nøye med på alt som står skrevet og blir sagt om det. Og jeg ser jo at den tid vi er i nå kan, og det er et politisk ansvar å forebygge, men den må ikke, den kan føre til økte forskjeller. Og de må ikke få befeste seg over tid. Det er vårt ansvar. Så mener jo jeg at vi i forhold til statsbudsjett har vært opptatt av og leverer på det at det skal være omfordelende, både i forhold til den overordnede skattepolitikken og de støtteordningene som er for alle, bostøtte og strømstøtte, som også vil være veldig viktig for disse grupperne. Og så har vi blitt kritisert for å ikke øke barnetrygden, som jeg også har svart på i andre innlegg her. Men det er mange prioriteringer på statsbudsjettet som i hvert fall gjør de kjente rekningene litt mindre. For eksempel med at barnehageprisene er blitt lavere, eventuelt gratis for noen, og vi prioriterer og bruker frivilligheten og sponsorer den, slik at flere barn i hvert fall kan få tilgang til gratis aktivitetstilbud. Martinussen. President, jeg er glad for å høre at statsråden deler bekymringen og også ser at dette er en krise som utvikler seg ganske raskt og som treffer veldig mange. Vi har jo nettopp gått gjennom en stor krise i Norge, nemlig koronapandemien. Da møttes Stortinget ofte til hyppige krisepakker og forhandlinger for å sikre at man holdt rett og slett samfunnet flytende gjennom den krisen. Det er en stor forskjell på pandemien og den krisen vi nå ser. Fordi under pandemien så var det sånn at alle, uansett hvor rik du var, kunne bli rammet av koronapandemien. Corona, og kunne få skumle sykdommer og langtidseffekter av det. Den krisen vi har nå, den gjør forskjell på folk. Den gjør forskjell på folk, og vi vet at er du trygg, har du en buffer, har du romslig, så er det ikke så farlig. Men så har du den store og stadig større delen av befolkningen som ikke har det sånn. Og da spør jeg egentlig igjen om statsråden ser det sannsynlig at man er nødt til å ta noen nye krisegrep, enten nå i forhandlingene med SV, eller rett og slett nye runder i Stortinget for å møte den krisen her. Statsråd Toppe. Takk, president. Ja, vi har vært gjennom en koronapandemi, men jeg vil korrigere representanten litt. Ja, et virus kan ramme alle, men også under koronapandemien så vi jo at det var et forstørrelseglass på forskjeller i samfunnet, så noen grupper kom faktisk, var mer sårbare i den pandemien og i den krisen også. Men at i den krisen vi er inne i nå, så er det jo helt åpenbart at den går mest utover de som har dårlig råd fra før, og de som da har vanskeligheter med å få rett og slett dagliglivet til å gå rundt. Og det er jeg veldig, veldig ja, klar på. Og vi har jo fremmet et statsbudsjett der vi har tatt det på alvor. Det er et omfordelende budsjett, og vi har prioritert de utsatte grupperne. Om vi skal... Martinussen?
kan gjenta det spørsmålet etterpå. Altså, jeg er helt enig med ministeren at koronapandemien rammer ulikt økonomisk. Og det er akkurat det som er litt av alvorligheten i dagens priskrise. Og det sier jo blant annet den SIFO-rapporten som har vært nevnt flere ganger her fra talerstolen, at den gruppa som var permittert under korona, som brukte opp mye av bufferkontoen sin, de er ekstra utsatt nå. De er en av de grupperne som sliter mest nå. Og så er det klart at den økonomiske komponenten i koronakrisa gikk av også ulikhet. Det har kommet en ny rapport i dag fra SSB. Det kommer nye ting hele tiden, og folk har sikkert ikke lest den, så jeg kan oppsummere. De sier at i snitt så er det 18 000 kroner mindre å rytte med for folk i Norge gjennom året. Men de sier også at barnefamilier, de har da opplevd et større tap i penger å rytte med. Altså barnefamilier har fått dårligere råd enn andre, og det er fordi unge har ikke egen lønn, og har ikke fått egen lønnsvekst i år. Så enkelt er det. Senterpartiet skriver i sitt program at man vil prisjustere barnetrygda. Når regjeringen nå legger frem et budsjett der man ikke gjør det, ser statsråden at barnetrygda i realiteten blir mindre verd? Statsråd Toppe. Takk, president, for å svare på det forrige spørsmålet, så vil jeg ha et godt samarbeid med Stortinget, og vi vil jo alltid vurdere behovet for å komme tilbake igjen til Stortinget hvis vi mener det er nødvendig. Så når det gjelder barnetrygde og Senterpartiet sitt program, så står det der hva Senterpartiet er opptatt av. Når vi i forhold til statsbudsjett ikke har funnet rom for det, så har jeg nevnt hva vi har gjort av viktige endringer på barnetrygda som når ut til de som har aller mest behov, og det tenker jeg er en veldig viktig prioritering i den situasjonen vi står i nå. Og så har vi prioritert penger for å gjøre rekningene til barnefamiliene mindre med de velferdsytelsene på barnehage, SFO og på andre områder som kommer barnefamilier til gode i den tiden vi er i. Martinussen. President, jeg har merket at arbeidsministeren i et tidligere svar her understrekte at noe av det regjeringen gjør i møte med priskrisen er å sørge for at alle får prisjustert sine ytelser. Og det gjelder jo på hennes eget felt, men det gjelder jo da ikke nødvendigvis på ditt felt, fordi barnetrygda ikke blir prisjustert. Det er faktisk litt interessant at Senterpartiet ønsker en prisjustering av barnetrygda i sitt program, men det ønsker ikke Arbeiderpartiet. Jeg ønsker å beholde nivået som det var i kroner og øre, som altså gjør at barnetrygda vil bli mindre verd over tid. Og da blir egentlig spørsmålet til statsråden, er det her et nederlag som Senterpartiet har lidd i regjeringen, fordi dere rett og slett er uenige om hvor barnetrygda skal videre? Statsråd Toppe. Takk, president. Jeg synes faktisk at den tiden vi er i, og den alvorlige situasjonen som er der ute, så er det liksom hva som er et nederlag for Senterpartiet eller ikke, det er på en måte ikke så veldig relevant. Det som jeg er opptatt av, det er at vi totalt sett må vise hva vi vil, og hva vi får til for barnefamilier som sliter i den tiden vi er i nå. Og vi har i dette budsjettet prioritert andre, jeg vil si, veldig viktige tiltak for barnefamilier, som vet mange setter pris på. Og vi har også gjort endringer i barnetrygde, som går til de enslige forsørgerne og for sosialhjelpsmottakerne, som ikke har vært på plass før vi kom i regjering. Det tenker jeg er veldig viktig, for det er de mest utsatte. Og så står det i Hurdal at vi skal prioritere de universelle velferdsordningene og bekjempe barnefattigdom. Da går vi videre til neste hovedspørsmål, som stilles av representanten Lene Westgaard Halle. Westgaard Halle, vær så god. Takk, president. Mitt spørsmål går til landbruksministeren. Matvareprisene stiger dramatisk. Vi vet at årsakene er sammensatte, og at dette treffer flere land enn bare oss her i Norge. Samtidig så har vi en regjering som ønsker seg dyrere mat. Tilbudene skal vekk, og Senterpartiet vil øke tollvernet, eller bruke tollvernet maksimalt, som de vel kaller det selv. I tillegg til at vi jobber for at grensen som var som er maksimalt tollvern også økes i dialog med andre land, er det vel Senterpartiet kaller det. Konsekvensen da er jo at maten blir enda dyrere enn nødvendig, fordi norsk politikk påvirker på toppen av den urolige situasjonen internasjonalt.
Statsråden har også vært tydelig på at hun er fornøyd med de statlige overføringene til bøndene, og at det sikrer en utvalgt gruppe næringsdrivende over 3 ganger så høy inntektsvekst som resten av befolkningen. Så statsråden har jo ønsket seg dyrere mat, og det har hun også bidratt til at vi har fått. De siste månedene så har imidlertid pipen fått en litt annen lyd, sannsynligvis fordi konsekvensene av økte matvarepriser er mye større enn forventet. Og det virker som om statsråden har litt utfordringer med denne balansen, eller dobbelt kommunikasjonen om du vil, så derfor håper jeg hun kan avklare litt grann her nå. Statsråden har ved en rekke anledninger tatt i ordet for dyrere mat, og jeg opplever vel egentlig nå at hun har snudd litt. Så det jeg lurer på er da hvilke av de fordyrende grepene som regjeringen tidligere har tatt, og statsråden selv har tatt til ordet for, er det hun vil gjøre om på nå? Statsråd Sandra Borch. President, først vil jeg jo si at du kan jo ikke sammenligne prisdebatten i dag kontra bare for et år siden. Vi har en verden som er i en krise. Alle innsatsfaktorer øker i pris, også matvarer. Så har jo regjeringen en tydelig prioritering på nettopp å prioritere norsk matproduksjon. At vi skal ha en norsk matproduksjon i dette landet er et viktig beredskapstiltak for regjeringen. Da var det viktig å prioritere nettopp landbruket i et historisk jordbruksoppgjør i en historisk tid på 10,9 milliarder. Det var med på å dempe prisveksten på matvarer i Norge. Og hvis du sammenligner oss med andre land i Europa, og hvis du sammenligner oss med andre land i Skandinavia, så har ikke prisene på matvarer i Norge økt så mye. Men det er ingen tvil om at prisene er en utfordring for veldig mange der ute. Det er det ingen tvil om. Og det gjelder ikke bare i Norge. Det gjelder i resten av Europa og i resten av verden. Og da mener jeg at noe av det viktigste denne regjeringen bidrar til, er nettopp at Norge tar ansvar i større grad for å produsere mest mulig mat i Norge. Da er vi også nødt til å legge til rette for at bønderne og de som produserer maten har inntektsmuligheter til å leve av. Det har regjeringen gjort gjennom jordbruksoppgjøret. Det har regjeringen gjort gjennom strømstøtteordning, hvor landbruket er den eneste næringen som får strømstøtte. Det har jo Høyre også kritisert, at landbruket får for mye. Men det er også med på å dempe prisveksten ut på matvarer. Men jeg har ingen betenkeligheter med å si at situasjonen der ute er vanskelig for mange. Men det gjelder ikke bare i Norge. Og så har vi gjort grep for å nettopp dempe prisveksten. Og så må vi huske at det er mange matprodusenter der ute som har levd i økonomisk veldig vanskelig tid de siste 8 årene under Høyre i regjering. Vi har vært opptatt av å prioritere dem nettopp for at vi skal ha matproduksjon i svært krevende tid. Skåle. Takk, president. Jeg er helt enig med statsråden i at ikke vi kan sammenligne situasjonen nå med bare for et år siden, for det har skjedd mye på det ene året. Men det er ikke så lenge siden vi hadde for eksempel jordbruksoppgjøret til behandling i Stortinget. Og jeg synes det er interessant at statsråden hele tiden driver og gjentår at jordbruksoppgjøret dempet prisveksten på mat, for det er jo strengt at det ikke er helt riktig. Fordi når man behandler jordbruksoppgjør, så kan man ha 2 tanker i hodet samtidig. Fordi man kan, som Høyre foreslo, sørge for å dekke landbrukets ekstraordinære kostnader i en vanskelig situasjon. Og der opplever jeg at Stortinget er enig, og det er jo også det som gjør at vi ikke har så mye prisvekst som vi kunne hatt. Der er vi enige. Men på en annen side, det vi også gjør når vi behandler jordbruksoppgjøret, er jo å sette målprisene. Og det innvirker veldig direkte på hva folk flest betaler for mat. Der ville Høyre ha en demping av prisveksten, det ønsket ikke regjeringen. Derfor har regjeringen gjennom jordbruksoppgjøret bidratt til å øke matprisen. Så jeg spør igjen, hvilke grep vil statsråden nå gjøre for å dempe prisveksten på mat? Statsråd Borch. President, jeg synes jo det er betenkelig at Høyre ønsker å kvitte seg med målprisen, som er en viktig regulator for nettopp inntektsmulighetene til norske matprodusenter. Og så vil jo jeg si at nettopp jordbruksoppgjøret på 10,9 milliarder dekte jo de økte kostnadene som bønderne har hatt i denne krevende tida. Hadde vi ikke gjort det, så hadde matprodusentene vært nødt til å ta ut mer i pris. Så si at regjeringen ikke har levert noe til norsk landbruk, det er feil. Og jeg vil jo anbefale representanten å reise ut til næringen nå, og høre om de har mer fremtidstro i dag kontra når regjeringen Solberg satt med makten for 1 år siden. Det skal alle. Takk, president. Jeg synes det er interessant når vi snakker om
utfordringen folk flest nå har med matvareprisene, så ønsker statsråden kun å snakke om landbruket. Hun drar over på landbruket hele tiden. Jeg synes også det er interessant at hun hevder at Høyre ønsker å kutte seg med målpris. Det er jo, har jo ikke Høyre foreslått. Det vet også statsråden. Høyre ønsker å dempe prisveksten på mat, foreslo det, fikk ikke støtte av statsråden til det. Så jeg har prøvd flere ganger å svare på hvilke grep statsråden har tenkt å gjøre fremover. Det får jeg åpenbart ikke. Så jeg har et annet spørsmål. Fordi statsråden har vært tydelig på at det er dagligvarekjedene som er grunnen til at vi har høyere pris. Det er hun uttalt på debatten og uttalt i Dagens Næringsliv. Dagligvarehandelen sier på sin side at det er økte kostnader i flere ledd som er årsaken til prisøkningene. Og med det og den debatten som bakgrunn så virker det litt som om landbruksministeren har innsikt i fordelingen av marginer i norsk matvareindustri, som ikke vi har. Så mitt spørsmål er derfor, vil ministeren dele denne innsikten med oss i Stortinget? Statsråd Borch. President, først la meg bare slå fast en gang for alle at regjeringen er opptatt av konkurranse i dagligvarekjedene. Det er et viktig premiss også for regjeringen. Og så har regjeringen vært tydelig på, både til leverandørene og til dagligvarekjedene, at i den situasjonen vi er i nå, så må man ikke utnytte den til å øke prisene mer enn strengt tatt nødvendig. Når vi ser tall fra forskere i NIBIO vise at prisøkningen til dagligvarekjedene er over 20%, mens den er minimalt eller mindre til både leverandører og matprodusenter, så er det jo noe som skurrer. Og derfor har regjeringen nå sett i gang en rekke tiltak for å ha mer åpenhet rundt prisdannelse i dagligvarekjedene. Det er det næringsministeren som nå har ansvar for, og jeg tror det er en viktig debatt å ta, også nettopp for å få den åpenheten som denne regjeringen er opptatt av, slik at vi får vite hvem som får hva av det produktet som selges i butikk. Da går vi videre til neste hovedspørsmål, som stilles av representanten Silje Hjemdal. Hjemdal, vær så god. Takk for det, president. Mitt spørsmål går til barne- og familieministeren, som er godt kjent med mitt engasjement for ny barnelov og en annen type krise som rammer mange barn og familier, nemlig samværssabotasje. Og i oktober 2020 så fremsatte jeg og Fremskrittspartiet et representantforslag som nettopp tok opp i seg en del av denne problematikken. Og selv om flere av Fremskrittspartiets forslag ble nedstemt, så fikk vi faktisk til to vedtak med et samlet storting. Og det var å utrede strengere reaksjoner som kan motvirke samværshindring. Og det var å utrede om det er behov for å gjøre justeringer i bidragsreglene for å sikre at økonomi ikke blir en drivende faktor for samværshindring. Nå er det i midlertid 1,5 år siden NOU-en om ny barnelov for barns beste var på høring. Folk er utålmodige, og dette er fremdeles en sak jeg får veldig mange henvendelser om. Og samværssabotasje er, som statsråden er klar over, et veldig alvorlig samfunnsproblem som rammer foreldre, og ikke minst ungene selv, president. Og for dem det gjelder, så er uker, måneder og verst tenkelig år, det er en forferdelig påkjenning. Og derfor er jeg utålmodig på vegne av alle de det rammer. Og når jeg stilte et lignende spørsmål skriftlig i mars i år, så fikk jeg til svar om at departementet var i full gang med dette arbeidet. President, dette er imidlertid nå 8 måneder siden, og barn og foreldre har ventet lenge nok. Så mitt spørsmål til statsråden er hva ambisjoner man egentlig har for å arbeide med ny barnelov, og kan statsråden forklare hva som er årsaken til at dette arbeidet drar så langt ut i tid? Kjersti Toppe. Takk, president. Jeg vet at Stortinget og representanten især har vært veldig opptatt av dette spørsmålet, og det klare anmodningsvedtaket fra Stortinget som vi følger opp. Og jeg deler også bekymringen for at for de det gjelder, så er dette en veldig vanskelig og krevende situasjon. Derfor så er det viktig å kunne rydde opp i regelverket, i alle fall se til hvordan vi kan gjøre dette bedre, slik at det ikke rammer på den måten som det er mulighet for i dag.
Og så har jeg svart representanten også tidligere skriftlig spørsmål og forklart hvorfor eventuelle lovendringer eller andre tiltak vil kunne ta tid, fordi at vi er jo på gang og skal levere en ny barnelov. Det har vært en NOU som har sett på den, men det er også en del ting av det som kom frem som vi må utrede litt grundigere før vi kommer tilbake igjen til Stortinget. Så har jeg også redegjort for at det er gjort en del presiseringer opp mot NAV og så videre som skal og virke inn positivt på dette området, som ikke er nødvendig å vente på en lov. Det har vi allerede gitt beskjed om og skrevet i svarbrev til Stortinget om. Men det andre arbeidet det går inn i departementet sitt arbeid med å fremme en ny barnelov for Stortinget. Hjemdal. Takk for det, president. Dessverre så kan jeg ikke si at jeg er helt fornøyd med svaret, for jeg føler på en måte at vi får ikke noe perspektiv engang på hvor tid vi kan forvente å få en sak til Stortinget. Det kommer jo også til å ta tid her, president. Og nå har jeg sett at Bufdir har fått en av utredningene på sine sider, men heller ikke her står det noe om hvordan man har tenkt å følge opp dette. Så jeg prøver meg på en litt annen tilnærming, og det er at i Hurdal-plattformen så står det følgende: regjeringen vil sørge for likestilt foreldreskap, og at det blir understøttet i ny barnelov, og vurderer å gjøre delt bosted til barnelovens hovedregel. Det er imidlertid ingenting som tyder på at dette er prioritert for regjeringen. Jeg har registrert at statssekretæren for likestilling har uttalt seg, men kan statsråden redegjøre for hva som status på disse to konkrete lovnadene? Statsråd Toppe. Takk, president. Det er det måtte, samme svaret som på det forrige spørsmålet. Dette blir jo også en viktig sak i arbeidet med ny barnelov. Når det gjelder dette med delt bostad som hoved det som skal være det vanlige, så har jo også barnelovutvalget tilråd noe annet, og det kan også være grunn for mer utredning på det området. Men det som står i Hurdal, det står fast, men det vil ikke komme en egen sak til Stortinget om dette. Dette vil jo også være del i den store nye barneloven som vi jobber med, og som skal fremme for Stortinget i en helhetlig sak. Hjemdal. Ja, da lurer jeg på hva statsråden tenker om hva perspektiv man har på denne saken. Jeg understrekte sist at saken skal jo selvfølgelig ut igjen på høring, og det skal til oss. Og mange er utålmodige her, og representanten, eller tidligere representant, men nå statsråd, har jo også vært med å trykke på dette arbeidet tidligere. Så jeg er litt sånn utålmodig og føler at vi fremdeles ikke får noe svar på hvor tid vi kan forvente et forslag til ny barnelov til Stortinget. Så kan statsråden skissere noe nærmere tidspunkt enn det vi har fått i svarene til nå? Statsråd Toppe. Takk, president. Jeg kjenner meg veldig godt igjen i spørsmålstiller. Det er veldig... Jeg forstår spørsmålet, men jeg ønsker jo ikke å være mer konkret på det, hvor tid det som kommer til Stortinget. Da vil Stortinget få melding om den tid kommer. Men jeg kan jo forsikre representanten om at dette er ikke noe som vi tar lett på. Dette jobber departementet med hver eneste dag, og det er en veldig viktig sak, og det er et stort sakskompleks. Sånn at det er ikke sånn at vi skyver dette arbeidet vekk. Dette er prioriterte oppgaver, og så skal vi få fram den loven med en gang det lar seg gjøre. Men på grunn av kompleksiteten i det, en del nye utredninger som gjøres på en del områder, så tar det litt lengre tid enn jeg også kunne ønske. Da går vi videre til siste hovedspørsmål, som stilles av representanten Kjell Ingolf Ropstad. Ropstad, vær så god. Gode president, for ikke så veldig lenge siden så kom det en rapport fra SIFO, Forbruksforskningsinstituttet, som sa at det var en dobling av mennesker som lever, eller husholdninger som lever i situasjonen der de er ille ute, eller
at de er slitere. Klassekampen hadde nylig en gjennomgang av situasjonen, og de viste at mennesker som stiller seg i kø i byer som Moss eller Trondheim, der hadde det vært en firedobling det siste året. Inkassoselskapene forteller om en sterk økning i antall saker. Og president, det er mange som sliter med økt rente, det at det er økte pris på mat, økt strømpris eller drivstoffpriser. Og president, politikk kan ikke løse alle de utfordringene folk vil møte i månedene fremover. Men regjeringen sin manglende satsing og regelrette kutt på målrettet tiltak, det mener stendet til stryk. Da KrF var i regjering, så fikk vi gjennomslag for å øke barnetrygden med 8200 kroner for de yngste ungene. Og tall fra SSB de viser at KrF sitt gjennomslag i regjering, det kan ha bidratt til at den faktisk får en nedgang i antallet lavinntektsfamilier. Og vi vet at en inntektsøkning for fattige familier, det kan bedre barns utvikling. Og spesielt så gjelder det hvis inntektsøkninger kommer i de første leveårene, da vi vet at behovet for trygghet, for omsorg og for samspill med foreldre er størst. Økt barnetrygd, det gir jo drahjelp til de som ikke er under fattigdomsgrenser, men som sliter og lever med trang økonomi. Og vi vet at dette funker. Likevel så velger regjeringen å kutte i barnetrygden når de ikke prisjusterer den. Det betyr et kutt på langt over en halv milliard kroner. Så president, hver gang Senterpartiet og Arbeiderpartiet har hatt makt og ansvar for statsbudsjettet de siste 25 årene, så har de altså kuttet reelt i barnetrygden. Og familiene etterspør økt barnetrygd. Forskerne sier at økt barnetrygd, det virker. Hvorfor kutter likevel Senterpartiet og Arbeiderpartiet i barnetrygden hver gang dykker sjansen, barne- og familieminister? Den går til statsråd Kjersti Toppe. Takk, president. Jeg deler jo bekymringen og tar på alvor den situasjonen som mange barnefamilier nå står i med de økte kostnadene. Så har jo vi gjort to viktige grep med barnetrygden etter vi kom i regjering. Blant annet at barnetrygden ikke lenger skal kunne innreknes i berekning av sosialtrygd, noe som jeg vet KrF har ment, men som en ikke har fått gjennomslag når de satt og regjerte. Det betyr veldig mye for de som har aller dårligast råd. Det samme vil den omleggingen der enslige forsørgere kan få en dobling av barnetrygden sin. De som har tjent såpass lite at de ikke har fått nytte seg av det særfradraget. Det er to viktige ting som vi har prioritert i neste års budsjett. Så har vi ikke funnet rom for å øke satsene til alle som mottar barnetrygd. Representanten viser til den økningen som var for spesielt de yngste under forrige regjering, og det tenker jeg var en riktig prioritering. Vi har også videreført de satsene som er, selv om ikke de er prisjustert. Og at det kan ha hatt betydning for at vi kan se en knekk på kurva på hvor mange som lever i lav inntekt. Vi tenker at det er også viktig å se på rekninger som barnefamilier får i posten. Når barnehageprisen settes maks til 3000, så betyr det altså 300 kroner mindre hver måned å betale. En prisjustering ville betytt mellom 40 og 50 kroner i måneden. Ikke sant? Og vi har også prioritert flere andre ting i budsjettet vårt som kommer barnefamiliene til gode. Og det er vårt forslag i statsbudsjettet for neste år, med også viktige nye endringer på barnetrygdfeltet. Ropstad. God president, takk for svaret. Men jeg opplever jo likevel ikke at det å prioritere barnetrygd er noe Senterpartiet eller Arbeiderpartiet kommer til å gjøre. Og summen av satsingene som nevnes er jo ikke i nærheten av det en betydning, eller det å øke barnetrygden ville betydd. Vi brukte jo kanskje 3-4 milliarder på å øke barnetrygden i forrige periode. Fritidskortet, som er jo et annet tiltak som ville vært for deg mellom 6 og 18 år, der alle barn ville fått 2000 kroner hver. Når den var fullt utrullet, så ville det kanskje koste 1,5-2 milliarder i totalt, som er tatt fra disse ungdommene. Og det hadde vært så viktig den tiden her, når vi vet at det er flere som melder fra at det er mange barn som faller fra på grunn av økte kostnader. Så president, jeg er veldig klar over respekt for at den må prioritere, men den har altså prioritert å skjerme byråkratiet, der en hadde en reform med å kutte litt og litt, hadde gitt 2 milliarder, eller en bruker flere hundre millioner på å løse opp fylket som fylkene nå en gang ikke vil løses opp.
Så når en skal prioritere, hvorfor velger regjeringen å nedprioritere familiene i budsjettet? For det er det som er faktum når du ser på kroner og øre. Og vil det være et mønster som gjentar seg i resten av perioden? Statsråd Toppe. Takk, president. Jeg vil ta avstand fra det utsagnet om at vi ikke prioriterer barn og unge. Da får en se på helheten i budsjettet og alt det vi gjør for barnefamilier, barn og unge, SFO, barnehage, tilskuddsordning. Og vi må ikke glemme den overordnede politikken med skatt og avgift, bostøtte, strømstøtte, som, og ikke minst at renta er lav. Det er jo kanskje det aller viktigste også for barnefamilier. Så er det jo slik at det er litt vanskelig å diskutere hvordan vi prioriterer når ikke KrF har lagt frem sitt alternative budsjett. Vi registrerer jo at det som står i KrF sitt program med å øke barnetrygde til 2000 for de under 6 år og 1500 for de over 6 år, det ville koste ca. 5,4 milliarder. Og i tillegg til det som er lovet for bistand og så videre. Så nå kommer jo, det blir jo vanskelig for meg å bli kritisert for vår prioritering når KrF enda ikke har lagt sine kort, men en slik økning av barnetrygde ser jo flott ut, men det skal også finansieres. Den muntlige spørretimen er nå omme, og vi går til sak 2, ordinær spørretime. Det blir noen endringer i den oppsatte spørsmålslisten, og presidenten viser en sammenheng til den elektroniske spørsmålslisten i salappen. Første spørsmål er fra representanten Helge André Njåstad til fiskeri- og havminister Bjørnar Skjæran. Njåstad, vær så god. Takk, president. Mitt spørsmål er som følger. Regjeringen har i sine budsjettforslag gjort det til en tradisjon å kutte investeringer som vil sette oss som nasjon i stand til å utvikle oss innenfor det marine og maritime. I vår var det Ocean Space Center i Trondheim regjeringen kutta. Deretter reagerte regjeringspartiene sine lokalpolitikere, og regjeringen snudde heldigvis. Nå er det Havforskningsinstituttet i Bergen som opplever regjeringen sine kutt. Også her reagerer lokalpolitikere fra alle partier, også regjeringen sine. Vil regjeringen snu også her? Altså Bjørnar Skjæran. President, når de økonomiske rammen blir strammere fremover, så krever det at vi prioriterer strengt hva slags statlige investeringer vi setter i gang. Regjeringen varslet derfor i vår at vi skulle gå gjennom alle større byggeprosjekter i statlig sivil sektor. Målet for denne gjennomgangen var å redusere kostnadene til sånne prosjekter, få bedre kostnadskontroll og unngå ytterligere press i norsk økonomi. På bakgrunn av denne gjennomgangen så foreslår regjeringen at prosjektet for samlokalisering av Havforskningsinstituttet og Fiskeridirektoratet i Bergen avsluttes. President, når det gjelder representantens henvisning til Ocean Space Center eller Norsk Havteknologisenter, som det nå heter, så tror jeg det er rett å nyansere det noe. Det er dessverre ikke korrekt fremstilt. Når regjeringen tok flere runder, og det viste seg at det var mulig å få kontroll på de økte kostnadene, så var det også viktig for regjeringen å gjennomføre. Det betyr derimot ikke, president, at det ikke var riktig å ta en fot i bakken. President, Havforskningsinstituttet og Fiskeridirektoratet har en sentral rolle i forvaltning og utvikling av sjømatnæringene, og skal ha det også i fremtiden. Fiskeridirektoratet har tilfredsstillende lokaler i dag. Videreutvikling av det gode samarbeidet mellom de to etatene bør kunne ivaretas på andre måter enn ved samlokalisering. Men når det gjelder Havforskningsinstituttet, så er vi godt kjent med de utfordringene instituttet opplever knyttet til deler av bygningsmassen. Jeg har besøkt begge de her to institusjonene. Regjeringen foreslår derfor at det settes i gang en konseptvalgutredning for å vurdere hvordan instituttet sine bygningsmessige behov kan ivaretas. Nye lokaliteter inngår i utredningen. Og i budsjettforslaget er det satt av 20 millioner kroner til utredningen. President, representanten Njåstad spør om regjeringen vil snu i denne saken. Mitt svar er at regjeringen selvsagt står bak de forslagene vi har fremme til Stortinget. Njåstad? President, statsråden sier at han ikke vil snu. Det betyr at han ikke lytter til lokalpolitikere, heller ikke sine egne, som i Dagbladet har bedt han om å snu. Bedt han om å fullføre de planene som ligger der på dokken, der både Fiskeridirektoratet og Havforskningsinstituttet vil bli samlokalisert, og skaper kanskje verdens tyngste forskning og forvaltningsmiljø innenfor havnæringene. Noe som jeg synes er litt rart at man sier at man skal spare penger på disse feltene, for dette er jo viktig for å utvikle næringen, for å skape
fremtidige inntekter til nasjonen vår, fremtidige inntekter innenfor både oppdrett, innenfor maritim sektor, så er det viktig både med Ocean Space Center for å utvikle fartøy, for å teste ting i tank, og så er det viktig at vi forsker på hva som er i havet. Så dette er jo ikke snakk om å bruke penger, dette er jo snakk om å investere penger for fremtidig verdiskapning. Ser virkelig regjeringen helt annerledes enn meg på disse spørsmålene her om at dette er kloke investeringer som vi burde gjort? Statsråd Fjæran. President, har Forskningsinstituttet levert godt på samfunnsoppdraget sett i dag, og vil gjøre det også i fremtiden. Vi er godt kjent med de utfordringene som er med deler av bygningsmassen, og derfor ønsker vi nå å sette i gang et prosjekt for å se hvordan vi kan tilfredsstille de behovene som Havforskningsinstituttet har i fremtiden, innenfor rammet av at vi foreslår å avslutte samlokaliseringsprosjektet. Så er det sånn, president, at jeg må minne om at situasjonen i norsk økonomi er sånn at vi må levere et stramt budsjett, og vi må derfor vurdere nøye hva slags statlige investeringer vi setter i gang. At Fremskrittspartiet har flyttet tilbake i verdens rikeste land etter at de gikk ut av regjering og har penger til alle gode formål i sine budsjetter, er jo ikke noe nytt, men jeg tør minne om, president, at i de 7 årene som Fremskrittspartiet satt i regjering, så klarte de altså ikke å finne midler til hverken for prosjekt eller til å igangsette det prosjektet som representanten Njåstad er så opptatt av at vi ikke fortsetter i gang nå. President, det er jo typisk når regjeringen er på defensiven at de bruker taletid å si på å angripe Fremskrittspartiet framfor å forsvare sin egen manglende satsing. Fremskrittspartiet satt i regjering og har vært parti som har dannet flertall med en regjering som har sett i gang både KVU og landet prosjektet på dokken og skapt entusiasme i havbyen Bergen for den samlokaliseringen. Det er denne regjeringen som setter en strek over det prosjektet som skaper stor frustrasjon. Jeg vet ikke om statsråden har lest Dagbladet, men det er et samstemt miljø i Bergen, både fra NHO, fra LO, fra byrådslederen fra hans eget parti, fylkesordføreren fra Senterpartiet som han samarbeider med, som skriver et innlegg og er veldig tydelig på at havbyen Bergen trenger en regjering som heier på havbyen Bergen og ikke setter en strek over prosjektet. Så da kan man altså slå fast at Trøndelag Arbeiderparti har større innflytelse på regjeringen enn Vestland Arbeiderparti, eller er det fremdeles mulig at regjeringen vil snu og lytte på sine gode regional- og lokalpolitikere sin innspill i denne saken. Statsråd Skjæran. President, havbyen Bergen er viktig for landet og viktig for regjeringen, og vi, når vi ønsker å sette i gang et utredningsarbeid for å se hvordan vi kan imøtekomme de behovene som Havforskningsinstituttet har knyttet til lokaler som de disponerer i dag, så er det fordi at vi mener at dette er viktig. Så er det helt legitimt at lokale og regionale politikere i et hvilket som helst område i Norge slåss for å argumentere for prosjektet som de mener er viktig. Det ser vi over hele landet. Men innenfor rammen av et stramt budsjett som vi må ha for å unngå en pris- og rentespiral som vil ramme folk med vanlige inntekter og bedrifter hardt, så har vi funnet rom til å sette i gang et utredningsprosjekt for å se hvordan vi kan ivareta de behovene som Havforskningsinstituttet har. Bergen skal fortsette ved havbyen. Fiskeridirektoratet og Havforskningsinstituttet vil være sentrale aktører i Bergen, også innenfor rammen av det statsbudsjettet som regjeringen har lagt frem. Da går vi videre til neste spørsmål, som er fra representanten Ingjerd Schou til utviklingsministeren, som besvares av landbruks- og matministeren Sandra Borch. Skal jeg være så? Takk, president. I regjeringens budsjettforslag for neste år så kan vi lese at FNs utviklingsprogram UNDP utgjør ryggraden i FNs virksomhet på landnivå. Jeg deler denne beskrivelsen, president, spesielt i en tid som denne, hvor mange land står foran akutte kriser. Det er derfor bemerkelsesverdig at regjeringen i sitt budsjettforslag for neste år ønsker å redusere bevilgningen til kjernestøtten til både UNDP og UNICEF med 50 millioner kroner. Har regjeringen fått reaksjoner på disse kuttene? Statsråd Sandra Borch. President, som utviklingsministeren tidligere har påpekt i denne salen, er verden i en rask endring. Den ser allerede svært annerledes ut enn da regjeringen Solberg fratrådde for vel et år siden. Regjeringen har lagt frem et historisk høyt utviklingsbudsjett. Samtidig ser vi at bistand er under press i en rekke giverland.
I en verden der krisene blir stadig flere og mer kompleks og ressursene knappere, så må vi jobbe smartere. Vi må prioritere, og vi må sette inn ressursene der vi mener behovene er størst. Sult har vært på frammarsj i verden kontinuerlig siden 2014. Situasjonen er forverret dramatisk det siste året, og regjeringen har styrket støtten til mat i bistand i fjor, og har foreslått mer enn 1,6 milliarder kroner til matsikkerhet, fisk og landbruk det neste år. Utviklingsministeren befinner seg nå på COP27 i Egypt, og COP26 i Glasgow i fjor annonserte regjeringen en dobling av klimafinansieringen fra 2020 til 2026. Dette koster penger. Kvinner og jenters rettigheter står i fare verden over. Denne regjeringen velger derfor å prioritere likestilling samt seksuell og reproduktiv helse og rettigheter. Russlands angrepskrig har skapt enorme behov i Ukraina som vi må bidra til å dekke. Vi må støtte flyktninger, fordrevne og ikke minst vertssamfunn. President, regjeringen er opptatt av å være en forutsigbar partner i utviklingssamarbeidet. Det er krevende sånn som verden nå ser ut. Jeg er derfor glad for at regjeringen i sitt budsjettforslag for 2023 har funnet plass til å videreføre kjernestøtten til både UNDP og UNICEF på samme nivå som Stortingets vedtak for revidert nasjonalbudsjett i 2022. De to organisasjonene er med andre ord ikke gjenstand for kutt i kjernestøtten, sett i forhold til det de mottar inneværende år. Dette er en solid støtte til organisasjonene sin innsats globalt og bidrar til at de kan levere viktige resultater i verdens fattigste land. I tillegg utbetaler Norge støtte til UNDP og UNICEF over flere andre poster og tematiske fond. President, Norge har tett og jevnlig kontakt med både UNDP og UNICEF, og diskusjoner om nivå på støtte inngår i den dialogen. Skal vi? Takk, president, og takk for svaret. Kjernestøtte er på mange måter mer effektiv enn øremerkede utviklingshjelpstiltak. Den gjør det mulig for de organisasjonene som utfører selve hjelpen å agere raskt, og med bakgrunn i den lokalkunnskap som de har. Dette er andre år, president, på rad hvor regjeringen ønsker å redusere kjernestøtten. Deler statsråden min vurdering av verdien av kjernestøtte som effektiv og fleksibel utviklingshjelp? Statsråd Bork. President, det er ingen tvil om at dette budsjettet og den situasjonen verden står i nå har gjort at vi er nødt til å prioritere også innenfor de ulike områdene. Men jeg er jo glad for at regjeringen nettopp i sitt budsjettforslag for 2023 har funnet plass til kjernestøtte for UNDP og UNICEF på samme nivå som Stortinget sett vedtak for revidert nasjonalbudsjett var. Og presidenten vil jo påpeke at de to organisasjonene med andre ord ikke er gjenstand for kutt i kjernestøtten sett i forhold til det de mottar for inneværende år. Takk, president. Flere land har langsiktige avtaler om kjernestøtte med FN-organisasjoner, deriblant Sverige og Danmark, og Norge har hatt det tidligere med UNDP for perioden 2018-2021. Hvilke vurderinger har statsråden gjort seg som gjør at lignende avtaler ikke lenger er aktuelle? President, det er viktig å igjen påpeke at denne regjeringen også støtter kjernestøtte. Og så skal Norge fortsatt være en betydelig aktør på utdanningsfeltet. Men det er riktig at vi fortsatt har prioriteringer for å finansiere andre insentiver. Og på utdanningsfeltet har vi nå mer enn etterrettet fokus på innsatsen mot utdanning i kriser og konflikt, jenters i utdanning og seksualitetsundervisning. Klimautdanning er også viktig, yrkesutdanning og skolemat. Regjeringen er opptatt av å følge med i tida og også rette midlene sine til tiltak som er viktige i den situasjonen Norge og verden står oppe i nå. Vi skal da gå til spørsmål 8, som er fra representanten Bengt Rune Strifeldt fra FRP til landbruks- og matminister Sandra Borch. Strifeldt, vær så god. President, i forslaget til statsbudsjett for 2023 foreslås det en tilskuddsordning for opprydding og sanering av pelserier og fôrkjøkken, samt en erstatningsordning for spesialisert utstyr og spesialiserte maskiner. Rammen er på 30 millioner kroner.
men uten at det er gjennomført en verdivurdering. Hvordan har statsråden kommet frem til rammen, og hvorfor er det ikke etablert en erstatningsordning basert på en vurdering og verdsetting av maskiner og utstyr som nå er verdiløst som følge av forbudet mot pelsdyrhold? Statsråd Sandra Borch. President, fôrkjøkken og pelserier er de eneste vare- og tjenesteleverandørene til pelsdyroppdrettere som får økonomisk kompensasjon i forbindelse med forbudet mot pelsdyr som trer i kraft 1. februar 2025, og som representanten sitt parti var med på å innføre. Det er ikke lovfestet noe eget grunnlag som gir sånne vare- og tjenesteleverandører krav på kompensasjon. Dette tilsier i utgangspunktet at staten bør vise måtehold når det gjelder størrelse på økonomisk kompensasjon som gis med grunnlag i politiske vurderinger. Etter det jeg er kjent med, er det i alt 7 fôrkjøkken og pelserier som er organisert som egne foretak, og som skal kompenseres som følge av anmodningsvedtak fra Stortinget. De aktuelle virksomhetene er i hovedsak eid av pelsdyroppdretterne, som allerede blir kompensert for forbudet mot hold av pelsdyr. Ved beregningen av tilbud om erstatning til pelsdyroppdretterne basert på bruksverdi blir det også gitt et tillegg i erstatning for medeierskap i pelsinganlegg. Erstatningen som gis direkte til pelsdyroppdrettere gir dermed delvis dekking av kapital bundet til pelsinganleggene. Og fôranleggene har hatt ingen eller lav lønnsomhet de siste årene før forbudet mot hold av pelsdyr ble varslet. Disse anleggene har trolig hatt en viktig funksjon i å skaffe sine eiere og pelsdyroppdretterne fôr til en rimelig pris. Lågere fôrkostnader bidrar til høyere erstatning basert på bruksverdi til pelsdyroppdretterne. Disse forholdene tilsier også måtehold når det gjelder størrelsen på den økonomiske kompensasjonen. President, rammene som er lagt til grunn for økonomisk kompensasjon til fôrkjøkken og pelserier er derfor fastsatt skjønnsmessig. Ved fastsettelsen av den økonomiske rammen er det sett hen til bokførte verdier for maskiner og andre driftsløsøre i de aktuelle virksomhetene. Strifeldt. President, den 25. september så var finanspolitisk talsperson for Senterpartiet Geir Pollestad ute og jublet over at nå får endelig bøndene erstatning. Han var tydelig på at bøndene har ventet alt for lenge. Den 4. oktober stod det på Landbruksdirektoratets nettside at kompensasjonen til pelsdyroppdrettere er klar. 5 uker etter at vi kunne lese at arbeidet med å gi tilbud nå ble sluttført, har Landbruksdirektoratet i stillhet fjernet den formuleringen fra direktoratets nettside, og kun 5 bønder har fått tilbud om erstatning. Vi leser i Nasjonen i går at arbeidet med taksering til norske pelsdyrbønder har stanset helt opp. Har statsråden eller departementet vært involvert i avgjørelsen om å stanse alle takstene og alt arbeid? Statsråd Borch. President, jeg skulle ønske vi ikke var i den situasjonen vi er i nå. Jeg skulle ønske denne saken ikke var på mitt bord, at vi nå behandler erstatning for et næringsforbud som Fremskrittspartiet har vært med å fremme. Det har vært en uholdbar situasjon for de som står oppi det, og ikke minst har det tatt ufattelig mye ressurser. Landbruksdirektoratet har informert departementet om at de har stanset taksering av pelsdyranlegg i regi av Norsk Landbrukstakst, og direktoratet opplyser at takstene ikke er egnet som grunnlag for utmåling av erstatning etter nedskrevet gjenskaffelsesverdi. Blant annet fordi de ikke vil gi en individuell utmåling som lov om forbud mot hold av pelsdyr, og det er det forutsettet. President, jeg kan forsikre representanten om at denne saken har høy prioritet hos meg, men vi er nødt til å sikre at pelsdyroppdretterne får en individuell behandling. Nettopp derfor har også Landbruksdirektoratet stoppet taksering. Det må være ubehagelig for Senterpartiet å stå ansvarlig for denne forsinkelsen og ikke ha styring på underliggende direktorat. Landbruksdirektoratet har etter eget sigende valgt ut det mest kompetente takseringsfirmaet, nemlig Norsk Landbrukstakst. Det er jo som kjent kun sendt ut tilbud til 5 bønder som er taksert av et annet takstselskap.
Når direktoratets kommunikasjonsdirektør i går kveld uttaler til Nationen at takseringen har stoppet opp fordi direktoratet har oppdaget mangler ved grunnlagsmaterialet for takseringen, må det være tillatt å spørre om det er direktoratets egne føringer det er noe galt med, eller om norsk landbrukstakst har gjort feil, og gjelder det kun takstgrunnlaget fra NLT? Hvilke mangler ved grunnlagsmaterialet er så alvorlige at alle disse takstene må stanses etter at direktoratet har gjennomført en omfattende og langvarig anbudsrunde for å finne det mest kvalifiserte takstfirmaet? Holmberg. President, jeg kan være enig med representanten i at dette er en svært krevende sak. Nå har direktoratet opplyst at de er i dialog med norsk landbrukstakst om avtaleforholdet. Direktoratet opplyser videre at de vil foreta en forskuddsutbetaling basert på bruksverdi av anleggene, slik at forsinkelsen i takseringsarbeidet ikke skal få større konsekvenser for den enkelte oppdretter enn det som strengt tatt er nødvendig. Så er jeg, president, opptatt av at erstatningsoppgjøret skal bli korrekt. Landbruksdirektoratet sitt arbeid for å sikre dette vil føre til noen forsinkelser i oppgjøret, men jeg er glad for at direktoratet vil iverksette forskuddsutbetaling av erstatninger. Og så vil jeg igjen presisere at jeg er svært opptatt av denne saken, og er opptatt av at erstatningsoppgjøret skal bli korrekt. Og jeg skulle ønske vi var ferdige med denne saken, og skulle ønske at vi kunne lagt den bak oss. Men jeg vil også minne at det er FRP som har startet hele dette ballet med å forby en næring i Norge. Neste spørsmål er fra representanten Frank Edvard Sve fra FRP til samferdselsminister Jon Ivar Nygård. Sve, vær så god. Ja, ærede president. Regjeringen har lagt fram framlegg til statsbudsjett der rammen til fylkeskommunene ikke akkurat har økt i takt med kostnadene. Samferdselssektoren er betydelig i fylket, der både buss, båt, ferje og alle funksjonskontraktene for drift av fylkesvegene blir rammet av skyhøye driftspriser og kraftig prisvekst generelt. Kan statsråden forklare hvordan fylkeskommunene skal klare å opprettholde dagens drift, inntransport og samferdsel i 2023? Statsråd Jon Ivar Nygård. Ja, president, det er selvfølgelig svært gledelig at mange har kommet i arbeid og at det går godt med mange bedrifter etter pandemien. Situasjonen i norsk økonomi skaper og utfordringer. Prisene stiger som kjent raskt og rentene øker. Det er sånn at den økonomiske situasjonen den påvirker husholdninger, næringsliv og det offentlige Norge, og i så måte så er heller ikke kommunesektoren på noe som helst vis noen unntak. Regjeringen foreslår for, i budsjettet for 2023 en vekst i de frie inntektene til fylkeskommunene på 0,9 milliarder kroner. Fylkeskommunene er på vanlig vis kompensert for den anslåtte kostnads- og prisveksten i 2023, slik at veksten på 0,9 milliarder kroner kommer på toppen av dette. I tråd med etablert praksis så regnes da veksten fra anslått inntektsnivå i revidert nasjonalbudsjett. Regjeringen foreslår også om lag 800 millioner kroner som er øremerket til tilskudd til fylkesvei over budsjettet til Statens vegvesen. Dette viser at vi fortsatt prioriterer fylkeskommunene, men også de vil merke at det er et stramt budsjett. Jeg vil også understreke at fylkesveiene og fylkesferiene og kollektivtransport det er et fylkeskommunalt ansvar, og jeg mener at fylkeskommunene samlet sett er godt rustet til å håndtere utfordringene med økte priser og fortsette å levere gode tjenester til innbyggerne. Sve? Ja, president. Jeg kan ikke se at jeg fikk svar på spørsmålet, president. Så jeg må bare stille spørsmålet igjen. Regjeringen har lagt fram framlegget sitt statsbudsjett, der rammen til fylkeskommunene ikke har økt akkurat i takt med kostnadene. Samferdselssektoren er betydelig i fylket, der både buss, båt og ferje, alle funksjonskontraktene for drift av fylkeskommunene, blir rammet av skyhøye drivstoffpriser og kraftig prisvekst generelt. Og spørsmålet var, kan statsråden forklare hvordan fylkeskommunene kan klare å opprettholde dagens drift innen transport og samferdsel i 2023? Spørsmålet var, hvordan kan statsråden vise til at fylkeskommunene skal klare å opprettholde dagens drift? Når det nå i Møre og Romsdal ligger an til 280 millioner
i minus på samferdsel. Så hvordan skal den klare å opprettholde driften? Statsråd Nygaard. Ja, president. Som jeg sa i mitt svar, så er det slik at vi budsjetterer med en styrking av fylkeskommunens økonomi på 0,9 milliarder kroner. Før det beløpet oppstår, så er det kompensert for lønns- og prisvekst på vanlig måte i fylkeskommunene og kommunenes budsjetter. Og så vil det jo være sånn at gitt den prisveksten som er større på noen områder, særlig på bygg- og anleggssiden, så vil jo det selvfølgelig prege handlingsrommet til fylkeskommunene på samme måte som det preger handlingsrommet til kommunene og til staten. Sånn er det når prisveksten er sånn som det er. Derfor er det aller viktigste vi kan gjøre er å bidra til å dempe det presset på priser i økonomien. Sve? Ja, president. Jeg lurer virkelig på hvordan regjeringen har bidratt til å dempe presset i økonomien og på priserne når det er drivstoffprisene gått til himmels. Og det er drivstoffprisene, president, som fører til at kostnaderne drifter på ferge, på buss og på kollektiv og på hurtigbåt går til himmels, som blant annet i Møre og Romsdal fører til 280 millioner kroner i minus i, så de må kutte. Og da er spørsmålet enda en gang, president, for tre ganger. Hvordan skal fylkeskommunene klare å opprettholde driften på ferge, buss og kollektiv når en i Møre og Romsdal som har kuttet 280 millioner kroner på grunn av at regjeringen ikke har gjort noe med drivstoffkostnadene som har gått til himmels og som har medført den prisauken? Er det ferge som skal kuttes? Er det buss? Skal det slutte å brøyte? Skal det slutte å strø? Hvordan skal fylkeskommunene klare å opprettholde driften sin? Hva er spørsmålet nå for tre ganger? Statsråd Nygaard. Ja, president. Jeg tror ingen fylkeskommune ville satt pris på at statsråden her forsøkte å kortslutte hva slags politiske prioriteringer de skal gjennomføre. Det er opp til fylkeskommunene selv å gjøre sine prioriteringer, og ja, de kommer til å møte en tøff hverdag som vi alle nå gjør om å gjøre tøffe prioriteringsvalg. Men hvis jeg skulle nå stå her og si at man skulle gjøre det ene eller andre kuttet for å løse sine driftsutfordringer, så ville det være for det første prinsipielt feil, og det har jeg selvfølgelig heller ikke kompetanse til å gjøre. Vi går da til spørsmål 4, som er fra representanten Morten Wold fra FRP til samferdselsminister Jon Øyvind Nygaard. Wold, vær så god. President, statsråden gjorde i spørretimen 26. oktober et forsøk på å svare på mine spørsmål knyttet til Ringeriksbanen. Det ble en del medieoppmerksomhet av det, og nå har avisen Hallingdølen fulgt opp saken og funnet ut at statsråden er gitt anbefalinger av Nye Veier i brev som departementet har unntatt offentlighet, som er stikk motsatte anbefalinger av de han selv tok til orde for i nevnte spørretime. Så mitt spørsmål, president, er: har statsråden fått anbefalinger fra Nye Veier om å bygge Ringeriksbanen og E16 hver for seg og ikke som et felles prosjekt? Statsråd Nygaard. President, jeg har ved flere anledninger redegjort for Stortinget for hvordan regjeringens prioritering innenfor samferdselssektoren preges av at vi lever i en tid med krig, energikrise og stor usikkerhet. De stramme økonomiske rammene betyr at regjeringen har måttet utsette eller stanse flere store, viktige samferdselsprosjekter. Regjeringens beslutning om å avvikle planlegging av fellesprosjektet vekker selvfølgelig også skuffelse hos mange, og det har jeg forståelse for. Samtidig så er det ikke realistisk å se for seg at bane og vei bygges ut samtidig slik som situasjonen er nå, og slik vi også for så vidt tror den vil være også på sikt. Kostnadene ved samtidig utbygging er svært store, og vil gjøre det tilnærmet umulig å finne handlingsrom til andre viktige samferdselsprosjekter. Etter at Nye Veier fikk ansvaret for FRE16, så har de jobbet med å finne løsninger for infrastrukturen som reduserer kostnadene, og dette har selskapet gjort innenfor rammen av at bane og vei skal bygges sammen. Optimaliseringsarbeidet har vist at det er mulig å redusere kostnadene både for veien og for jernbanen. Veidelen har potensielt god samfunnsøkonomisk lønnsomhet dersom den løsrives fra føringene som jernbanen gir, men jernbanedelen er fremdeles samfunnsøkonomisk ulønnsom. President, når den økonomiske situasjonen tvinger oss til å tenke nytt om hvordan vi møter transportutfordringene, så har jeg vært opptatt av å vurdere hvilke alternativer vi har innenfor planarbeid som er gjort.
En vurdering har vært om det lar seg gjøre å bygge bane og vei hver for seg. Nye veier er tydelig på at det ikke er en løsning de anbefaler innenfor planrammen av fellesprosjektet. President, denne regjeringen vil legge fram en ny nasjonal transportplan ett år tidligere enn vanlig. Dette fordi det ikke er realistisk å øke samferdselsbudsjettet med flere milliarder kroner årlig, slik den økonomiske situasjonen er nå. Forslaget om å stanse videre planlegging av Ringeriksbanen og E16 som fellesprosjekt er derfor ikke en beslutning som er tatt på tvers av de faglige anbefalingene. Tvert imot, når fellesprosjektet ikke lar seg gjennomføre, så må vi lete etter andre løsninger som er realistiske innenfor de økonomiske utsiktene vi ser fremover. Når vi tar et skritt tilbake slik fagmiljøene får en, nå tar vi et skritt tilbake slik at fagmiljøene får en mulighet til å utvikle bane- og veiløsningene hver for seg, slik at vi kan møte transportbehovet på en mer kostnadseffektiv måte. Vold. President, jeg legger merke til at statsråden da ikke har fått noen anbefaling fra Nye Veier om å bygge Ringeriksbanen og E16 hver for seg, slik som han svarer her nå. Jeg skal holde meg for god til å si at statsråden ikke snakker sant, men det er forskjell på å lyve og ikke fortelle hele sannheten. Jeg føler at departementet og statsråden ikke gir Stortinget riktig informasjon, og jeg må også spørre statsråden om man, hvis man skal splitte dette prosjektet, noe som selv direktøren i Bane NOR går imot. Tror statsråden virkelig at dette noen gang vil kunne bli billigere om veien og banen skal bygges hver for seg? Eller ligger hunden begravet akkurat der hvor skrinleggingen kommer, fordi statsråden ønsker Intercity til Østfold fremfor å realisere Ringeriksbanen? Statsråd Nygaard. Ja, president. Jeg har ganske grundig forklart at den utfordringen vi står i nå, det er ikke noe annet enn at vi ikke ser grunnlag for å finansiere det store prosjektet. Det er jo et enormt prosjekt, størrelsesorden 37 milliarder kroner, og det er ikke noe handlingsrom nå i den nærmeste fremtid for å øke samferdselsbudsjettet på en sånn måte at vi finner økonomisk handlingsrom til prosjektet, i tillegg til at det selvfølgelig også vil være viktig hvordan det vil påvirke andre prosjekter. Men vi har ikke sagt at vi skal skrinlegge Ringeriksbanen. Vi har sagt at det skal tilbake i Bane NORs portefølje. Det betyr at de må se på videre optimalisering av det prosjektet på et eller annet tidspunkt, og selvfølgelig også ligger det i det at når det ligger i en portefølje, så er jo det prosjektet i den forstand prioritert. Ja, takk, president. Det å videreføre Ringeriksbanen i denne forbindelse, det er ikke snakk om penger. Det er 300 millioner kroner avsatt hos Nye Veier, som kan brukes også neste år for at prosjektet kan leve videre. Hvis dette nå stanser, slik som statsråden tar til ordet for, så vil det ta årevis hvis noen gang dette igjen kommer på skinner. Det vi opplever nå med denne regjeringen og dette statsbudsjettet er altså en skrinlegging av Ringeriksbanen. En ønsker ikke å lytte til faginstansene. En lytter ikke til Bane NOR. En lytter altså ikke til Nye Veier. Her tar en avgjørelser helt på egen hånd. Det er bare ett håp nå, og det er at SV som regjeringens budsjettpartner klarer å stoppe dette meningsløse tilbaketoget og reverseringsprosjektet som denne statsråden står for. Statsråd Nygaard. Ja, president. Jeg tror jeg må gjenta en gang til at utfordringen for dette store prosjektet er at handlingsrommet i økonomien nå er sånn at vi ikke kan sette i gang et prosjekt til 37-38 milliarder kroner. Selv om det har gjort veldig mye bra arbeid med å optimalisere prosjektet og få ned kostnadene, så hadde vi håpet at man kunne kommet enda lenger for å kunne få realisert dette prosjektet. Det har man ikke lykkes med så langt, og da må vi se på alternative måter å håndtere det og komme videre. Det skal løses et transportbehov i regionen, selvfølgelig. Vi går da til spørsmål 5, som er fra representanten Bård Hoksrud fra FRP til samferdselsminister Jon Ivar Nygaard. Spørsmålet tas opp av representanten Torleif Fluer Vikre fra samme parti. Vikre, vær så god. Takk for det, president.
Det kan med bakgrunn i pressemeldingen av 6. oktober fra samferdselsministeren virke som regjeringen har oppfylt sine løfter om gratis ferje for samband med mindre enn 100 000 passasjerer. Ingen av de fire Kragerø-sambandene som går til Øyre i skjærgården er i regjeringens forslag til statsbudsjett omfattet av gratis løfte. Vestfold og Telemark fylkeskommune kan heller ikke se at statsbudsjettet gir grunnlag for å innføre gratis ferje i Kragerø. Anser statsråden regjeringens ferjeløfte for Kragerø-sambandet som oppfylt? Statsråd Nygaard. President, representanten Hoksrud stilte et skriftlig spørsmål om Kragerø-samarbeidet den 18. oktober i år, og svaret på det spørsmålet ble avgitt 28. oktober. Og det har ikke kommet fram noe nytt til spørsmålet om Kragerø-sambandet etter 28. oktober. Så det svaret jeg nå gir i dag vil i all hovedsak være det samme som ble gitt på det skriftlige spørsmålet. Ved revisjon av statsbudsjettet for 2022, jamført Prop. 115 S, så ble det blant annet da satt av midler som la til rette for å innføre gratis ferjer på delstrekninger innenfor flerkantsamband, som går til øyer og samfunn uten veiforbindelse til fastlandet, og der sambandet hadde da under 100 000 passasjerer totalt. Ferjesambandet Kragerø, Skåtøy, Stabbestad med fler er nevnt i den sammenhengen. For dette sambandet så gjelder det alle delstrekninger som går til øyer. Strekningen Kragerø-Stabbestad går ikke til øyer og holdes derfor utenfor. Midlene til tiltaket gratis ferje er fordelt over rammetilskuddet til de aktuelle fylkeskommunene som ubundne inntekter. I ordningen for gratis ferjer blir ferjer definert på samme måte som inntektssystemet for fylkeskommunene. Det vil si samband med en årsdøgnstrafikk på over 10 personbilenheter regnes da som et ferjesamband. Størrelsen på tildeling baseres på data fra ferjedatabanken eller innrapporterte tall fra den aktuelle fylkeskommune. Kragerø-sambandet er ikke rapportert til ferjedatabanken, og fylkeskommunen svarte heller ikke på Statens vegvesen på deres henvendelse våren 2022 om hvor store inntektene til sambandet var 2019. Inntektstall for 2019 benyttes som grunnlag for fordeling av midler til gratis ferjer. På bakgrunn av dette så har vi måttet finne et annet utgangspunkt for å fordele midler knyttet til Kragerø-sambandet. Vi har da valgt å ta utgangspunkt i de estimerte billettinntektene som ble brukt til å regne ut ferjekriteriet i inntektssystemet til fylkeskommunene. Anslagsvis har en forutsatt at 80% av inntekten i sambandet kommer fra delstrekningen, delstrekninger som kommer inn under ordningen med gratis ferjer. Fylkeskommunene er jo som kjent takstmyndighet for fylkeskommunale ferjesamband. Innfasing og innretning av ordningen med gratis ferjer må derfor vurderes konkret av fylkeskommunene for hver enkelt samband. Eller for å være mer konkret, det er fylkeskommunene som avgjør om det skal innføres gratis ferje i det aktuelle sambandet eller ikke, men staten legger til rette for at fylkeskommunene kan gjennomføre tiltak. Vikre? Ja, president. Jeg synes jo at når Kragerø-sambanden har 18,5 millioner kroner i billettinntekter, og regjeringen i både revidert og med foreliggende statsbudsjett bevilger om lag 7,8 millioner kroner, så er det en viss distanse. Og da minner det om det som er regjeringens løfte, innføre en ordning med gratis ferje for øyer og samfunn uten veiforbindelse til fastlandet, og gjøre alle ferjesamband med under 100 000 passasjerer årlig gratis. Jeg tror at innbyggerne egentlig ikke er så opptatt om det er en kommunalvei, fylkesvei eller en riksvei, men de opplever et løfte som ikke blir levert på. Og når man sender ut en pressemelding 6. oktober, hvor overskriften er «Regjeringen innfrir ferjelovnaden i Hurdalsplattformen», da er det grunn til å spørre, har regjeringen noen planer om å i hvert fall prøve å reparere på skaden i revidert budsjett? Statsråd Nygaard. Ja, president. Deler av det som representanten refererer til er jo også da pressemeldingen for neste års budsjett, som da ikke gis virkning før august neste år. Men det er noe sånn at jeg har redegjort grundig for i mitt svar at vi etter beste evne har forsøkt å sette fylkeskommunene da i stand til å gjennomføre den politikken som vi legger til rette for. Men jeg kan jo likevel ikke gripe inn og avskjære hvordan den enkelte fylkeskommune håndterer det. Men jeg har så langt i stor grad opplevd at fylkeskommunene har fulgt opp ferjeløftene, og så vil det selvfølgelig alltid kunne være noen nyanser i hvordan den enkelte fylkeskommune innretter dette. De vet ofte best hvilke konsekvenser det har å gjøre grep med sitt eget fergetilbud.
Da lurer jeg litt på hvordan statsråden vil beskrive Vestfold og Telemark fylkeskommune sin prioritering når de har brukt fergemidlene til å gjøre ett samband gratis, mens man har fått knapper og glansbilder til Kragerø-sambandene. Mener statsråden at det er en riktig prioritering av fylkeskommunen? Statsråd Nygaard. President, svaret blir jo det samme. Vi har lagt det rette for at man kan innføre gratis ferger der hvor det er riktig å gjøre ut fra de kriteriene som er satt, og så er det ikke øremerket, det er en rammeoverføring, og da vil jo fylkeskommunene kunne ha frihet til hvordan de gjennomfører tiltaket. Jeg vil ikke mene noe mer om det enn at jeg sa i det forrige innlegget at jeg opplever at fylkeskommunen i stor grad har vært lojale mot intensjonen i dette, og så vil jeg ikke karakterisere hvordan Vestfold og Telemark har løst denne saken her konkret. Spørsmål 6 er trukket, og vi går da til spørsmål 7, som er fra representanten Tone Wilhelmsen Trøen fra Høyre til en helse- og omsorgsminister Ingvild Kjerkol. Trøen, vær så god. President, i 2020 fikk 4005 pasienter i Oslo somatisk helsehjelp gjennom ordningen Fritt behandlingsvalg. I 2021 var antallet 3336 pasienter. Mange av disse pasientene har ventet lenge på behandling i sykehus på grunn av sprengt kapasitet i det offentlige. Når regjeringen fra 1. januar 2023 avvikler fritt behandlingsvalg, vil disse pasientene måtte vente enda lenger, dersom ikke sykehusene inngår avtaler om samme behandlingskapasitet hos de private leverandørene. Har det offentlige inngått slike avtaler? Statsråd Ingvild Kjerkol. President, regjeringen har lagt frem en lovproposisjon for Stortinget der det foreslås å avvikle godkjenningsordningen i fritt behandlingsvalg. Denne ordningen har i liten grad oppnådd formålet om å få ned ventetiden eller gjort helsetjenesten mer effektiv. Samtidig har den bidratt til å svekke de offentlige sykehusene. Jeg understreker at vi ikke fjerner pasientenes rett til å velge behandlingssted. Alle pasienter i spesialisthelsetjenesten skal fremdeles kunne velge mellom offentlig tilbud og private tilbud som de regionale helseforetakene har anskaffet gjennom anbud. President, Helse Sør-Øst har opplyst om at de har gjennomført en anskaffelsesprosess innen somatiske spesialisthelsetjenester. Prosessen er nå i sluttfasen og planlagt oppstart for de nye avtalene. Det er 1. januar 2023. Fagområdene som er inkludert i anskaffelsen omfatter de fleste av de somatiske fagområdene som inngår i dagens godkjenningsordning. Den økonomiske rammen for de nye avtalene den er økt betydelig sammenlignet med tidligere, noe som blant annet er begrunnet i en forventning om avvikling av godkjenningsordninger. Videre viser Helse Sør-Øst til at helseforetakene i regionen har meldt om at de har kapasitet til å motta flere av pasientene som i dag får tilbud via leverandører i godkjenningsordningen. I tillegg så inneholder de nye avtalene muligheter for å øke tjenesteomfanget ved behov. President, de offentlige sykehusene sine utgifter til ordningen med fritt behandlingsvalg har økt år for år, og utgjorde over 500 millioner kroner i 2021. Det innebærer at de mister styring og kontroll med en økende del av innholdet, kvaliteten og ressursbruken i den offentlig finansierte spesialisthelsetjenesten. I stedet for denne markedsmodellen så vil vi bruke ressursene til å styrke vår felles helsetjeneste. De midlene som har gått til private leverandører i denne ordningen vil nå gå til de offentlige sykehusene eller til å inngå langsiktige avtaler med private, hvor behandlingskvalitet for pasientene vektlegges. President, jeg forstår ikke helt om helseministeren ser rekkevidden av det som nå er i ferd med å skje når det gjelder en god del somatiske undersøkelser i Helse Sør-Øst sitt nedslagsområde eller pasientområde. På høring i helsekomiteen tidlig denne uken så kom det helt tydelig fram at for eksempel på hjerte- og gastroundersøkelser så ble det gjennomført i 2021 ca. 24 000 undersøkelser hos fritt behandlingsvalgleverandører. Ikke nødvendigvis fordi pasientene valgte det selv, men fordi sykehusene har sprengt kapasitet. Så det er 98% av de pasientene kommer egentlig henvist fra sykehus som ikke har mulighet til å behandle disse pasientene,
eller undersøke om de har alvorlig sykdom, og de har ventet svært lenge. Hva vil statsråden gjøre med dette etter 1. januar? Statsråd Kjerkol. Ja, president. Denne regjeringen er opptatt av å finansiere sykehusene ordentlig. Det er ingen grunn til å koble økninger vi nå ser i ventetid til avviklingen av fritt behandlingsvalg, sånn som jeg oppfatter at representanten Trøen gjør. Det er en endring som enda ikke er gjennomført. Og i svaret mitt så viser jeg til at man både øker omfanget av avtaler, samtidig som penger brukt på fritt behandlingsvalgsleverandører blir igjen i de offentlige sykehusene. Da denne regjeringen overtok, så økte vi sykehusbudsjettene med to ekstra proposisjoner til Stortinget. Hadde vi holdt oss til Solberg-regjeringen sitt sykehusbudsjett for 2022, så ville ventetiden ha økt langt mer enn de tallene vi nå ser, president. Men president, helseministeren forstår nok ikke helt spørsmålet mitt, fordi disse pasientene, som for eksempel utredes for alvorlig hjertesvikt eller alvorlige tarmsykdommer, for eksempel på Molo-klinikken, Colosseum-klinikken og andre lignende, som leverer dette på vegne av det offentlige, de behandler pasienter som har stått svært lenge og ventet i det offentlige. Det hjelper jo ikke å putte en krone mer inn i det offentlige sykehuset hvis de allikevel har full kapasitet og ikke kan behandle flere. Problemet fra 1. januar 2023 er at disse pasientene kommer til å måtte vente mye lenger i de offentlige sykehusene i Oslo-området. Fordi anbudene som Helse Sør-Øst har lyst ut, de fanger opp i seg kanskje bare en fjerdedel av det antallet pasienter som sykehusene faktisk sender videre til disse aktørene som leverer tjenester. Gjør det ikke inntrykk på helseministeren? Statsråd Kjerkol. President, det er ikke så lett å forstå spørsmålet til representanten Trøen, fordi at jeg kjenner ikke igjen tallstørrelsene hun viser til i den pasientstatistikken vi faktisk forholder oss til. Spørsmålet til Trøen, det var om vi hadde inngått avtaler for å dekke opp behandlingskapasitet hos de private leverandørene innen somatikk. Og svaret på det, president, er at det har Helse Sør-Øst gjort. Det er avtaler som er i sluttfasen med oppstart fra 1. januar. Fagområdene som er inkludert i anskaffelsen, det er de somatiske fagområdene som inngår i dagens godkjenningsordning, fritt behandlingsvalg, som blir avviklet. Den økonomiske rammen for de nye avtalene er økt sammenlignet med tidligere, og så vil også helseforetaket tilsvarende bli styrket med at pengene som tidligere gikk til fritt behandlingsvalgaktører blir igjen i de offentlige sykehusene. Spørsmål 8 er besvart tidligere. Vi går da til spørsmål 9 fra representanten Ine Eriksen Søreide fra Høyre til olje- og energiminister Terje Aasland. Søreide, vær så god. President, nylig solgte Statnett Norges siste gjenværende reservekraftverk til Honduras. Ifølge Aftenposten fikk Statnett også tilbud fra USA, som angivelig planla å sende kraftverket til Ukraina. Begge de to aktuelle tilbudene ble ansett som gode, ifølge Statnett, og reservekraftverket som nå er solgt ville ved full drift kunne forsynt om lag 80 000 gjennomsnittlige husstander med strøm. President, har regjeringen godkjent at kraftverket ble solgt til Honduras framfor å bli sendt til Ukraina, og hvis ikke, var regjeringen kjent med salget i forkant? Statsråd Terje Aasland. President, la meg først understreke at regjeringen er svært opptatt av at Norge bidrar med materiell til Ukraina, slik at de kan opprettholde og gjenopprette sin energiforsyning. Sist i dialog med energikommissær Kadri Simons var dette et tema. Og det er en tett dialog mellom ulike aktører i Norge nå og ukrainske energiaktører om hva som er de faktiske behovene. For eksempel sendte Statnett i sommer beredskapsmaster, to spesialbiler og en rekke typer spesialutstyr til Ukraina. I tillegg har Agder Energi, Nett, Enida, Glitter Energi Nett også sendt utstyr, og det er ytterligere bistand på energiområdet under forberedelse.
Når det gjelder salg av reservekraftverket, ble det gjennomført som en vanlig salgsprosess, i tråd med vanlig praksis for denne type transaksjoner. Prosessen startet allerede i 2015, etter at det ble besluttet å avvikle reservekraftverket som et tiltak for svært anstrengte kraftsituasjoner i regionen Midt-Norge. Behovet var altså ikke lenger til stede, president, etter at nettet til regionen ble forsterket og ble bygget ut ny kraftproduksjon. Energimyndigheten var orientert om avviklingen av reservekraftverkene som et tiltak i en svært anstrengt kraftsituasjon. Så har jeg gjort kjent med at OED i tidligere, eller departementet i tidligere eierdialoger, er orientert om at Statnett gikk inn i en salgsprosess. Vurderingen var at det ikke var behov for kraftverket, og Statnett har ikke tatt opp saken med departementet under denne regjeringen. Men det er samtidig viktig å understreke at dette er et ansvar for foretaket å treffe slike beslutninger, president. Så er det. President, de siste ukene har vi jo sett en betydelig intensivert kampanje fra russisk side mot Ukrainas sivile infrastruktur, og da spesielt mot energisektoren. Det er en lang rekke angrep den siste tida som har vært veldig systematisk rettet mot å frata ukrainerne energiforsyning, og det har jo dessverre lykkes veldig mange steder, inkludert i Kyiv. Og dette er jo nå et av de fremste strategiske målene for Russland, å bidra til at vinteren blir ekstra hard, kald og ulevelig for ukrainerne. Og det er jo i det perspektivet at det å kunne tilby et reservekraftverk fra Norge til Ukraina som kunne forsynt 80 000 husstander med strøm, ville vært veldig bra. Så president, hva er det nærmere bakgrunnen for at kraftverket ble solgt til Honduras og ikke gitt til Ukraina, når begge de aktuelle budene ifølge Statnett ble ansett som gode? Statsråd Aasland. President, som jeg sa, Statnett har ikke tatt dette opp med departementet. Eierdialogen som ligger tilbake i tid handlet om at det ble igangsatt en salgsprosess med utgangspunkt på at det ikke var behov for disse reservekraftverkene utifra den situasjonen som da var. Regjeringen har ikke vært involvert i den siste prosessen. Jeg kan heller ikke redegjøre for de ulike beslutningene som Statnett har gjort i tilknytning til avveiningen mellom Ukraina, eventuelt Honduras i dette spørsmålet. Men så har jeg lyst til å understreke at jeg er helt enig med representanten i at det er ganske brutalt å se hvordan Russland nå strategisk og bevisst angriper energiformål med sikte på å ramme befolkningen og sivilsamfunnet i Ukraina i en tid hvor vi går imot en vinter og en krevende tid. Og derfor er jeg også opptatt av at vi gjennom å bidra med materiell, for jeg tror det er det som er det faktiske hjelpet. De har godt skolerte folk selv, men det å bidra med materiell, det bør Norge strekke seg langt for å kunne gjøre i en situasjon hvor vi prøver fra det store fellesskapet å opprettholde energiforsyningen i Ukraina. Så er det. Ja, president, det er bra at olje- og energiministeren også er enig i behovet for å hjelpe på dette området, fordi dette er helt åpenbart et av de mest effektive angrepene Russland nå kan gjennomføre i Ukraina, og det som gjør det vanskeligst for ukrainerne å komme seg gjennom vinteren. Jeg tror nok likevel det er lite som tyder på at det vil svekke kampviljen til ukrainerne, snarere tvert imot, og det vil heller ikke svekke den vestlige støtten, snarere tvert imot. President, jeg registrerer at statsråden sier at det ikke har vært en dialog med Statnett om hvor dette skulle selges, bare at det skulle selges, som er uproblematisk. Men dersom det hadde vært en dialog med departementet, hva ville statsråden foretatt seg? Ville man da sagt at dette bør gå til den andre tilbyderen, slik at dette kan sendes til Ukraina? Statsråd Aasland. President, la meg først understreke det jeg avsluttet av det første svaret med. Dette er normalt en beslutning som tilligger selskapet og skal fattes av selskapet. Utifra den helt spesielle situasjonen som i disse dager finnes sted i Ukraina, hvor det er konkrete målrettet angrep på energiforsyningen, så vil nok regjeringen, eller min vurdering vært at alt vi kan bidra med for Ukraina i forhold til å stabilisere, opprettholde energiforsyningen gjennom den vinteren vi nå går i møte, ville vært viktige bidrag fra norsk side. Og jeg har også understreket at overfor energikommissæren og det jobbes tett nå med å se på hvilket utstyr er det Norge kan avsette for å avhjelpe Ukraina i den situasjonen. Alt fra transformatorer, koblingsutstyr, andre installasjonseffekter som kan ha en betydning for å opprettholde dette. Og etter det jeg forsto, og som energikommissæren var veldig tydelig på, Ukraina har heldigvis også intakt veldig mange gode folk som kan opprettholde dette, bare de får utstyret tilgjengelig. De trenger ikke penger, de trenger utstyr, og vi bør prøve å bidra i så stor mån som overhodet mulig.
Sak 2, ordinær spørretime, er dermed omme. Sak 3, referat. Det foreligger ikke referat. Dermed dagens kart ferdigbehandlet. Forlanger noen ordet før møtet heves? Så synes ikke. Møtet er hevet.